Second or third? Hei, hei. Forrige uke så glemte jeg å ønske velkommen til episoden. Åja, var det full forvirring der det? Jeg vet ikke, jeg tenkte over det underveis, at jeg liksom følte at det var noe som manglet, men jeg hørte på etter jeg hadde eksportert lite engang, så bare, nei faen, kommer aldri med introen, ja. Så i dag, velkommen til episode 75 av Sissi 168. Vi gikk ikke glipp av 74, vi bare sa ikke at det var episode 74. Nei. Så nå er det 75. Og ikke for der igjen, så bare slutta episoden på slutten, som vi fikk litt kommentarer på. Ja. Skulle egentlig ta av forrige uke, men det glemte jeg også. Det er rett og slett bare 2 minutter som mangler, og jeg vet ikke hvordan det skjedde, men det skjedde. Så nå tar jeg litt sånn ekstra sjekk helt på slutten av fila. Vi legger oss flate. Yes. Vi legger oss flate. Jeg tror vi kan faktisk finne et bilde av meg på Facebook hvor jeg har lagt meg flat, fordi at MacBooken min trynet eller noe. Så hadde jeg brukt et eller annet argument. Jeg husker ikke, men jeg dreit meg i hvert fall skikkelig ut, så jeg la meg bokstavlig talt flat. Og med MacBooken på ryggen. Og så tok Jørgen bildet av det og la det på Facebook. Og så tror jeg han fant meg sendte til fatteren, for fatteren brukte det i en presentasjon han hadde i en forelesning. Hvordan legger seg flat? Ja, det var noe sånn, jeg husker ikke. Men det gatt deg, altså. Det var tidlig. Hva er det du poppet for noe godt da? Pripps blå. All right. Klassiker. Klassikeren. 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 Pure. Egentlig ikke drukket så mye av den. Det er som en dansk fadøl jeg går for, hvis jeg skal... Den svenske ljusa i lager med 50% færre kalhydrat her. Jeg hater svensk. Å, faen. Du da? Jeg har gått for Pistonhead. Ja. Custom lager fra... Av noen. Noen har laget den. Noen har brygget ølet. Men det står No Nonsense Lager Beer. Så det står bare Custom Lager Real Smooth Taste. Brutal Brewing, selvfølgelig. Brutal Brewing. Åh, hva dark. Har du gjort hjemme ekstra? Ja, det har jeg klart gjort. Vet du? Skal vi gå på den ene? Ja, vi kan bare starte på Red Sparrow. Yes. Fra i fjor, er det ikke? Jo, 2018. Yep. Film som var basert på en bok. Altså, hvem er boka skrevet, vet du? Jason Matthews har skrevet i boka som egentlig Trus Bleier en... Altså, det er tre bøker i den type... Ok, for greien. Fett. Det var det jeg mente jeg hadde lest. Han som har skrevet i boka er en CIA-fyr. Ja. Operations Director, eller? Så he knows his shit. Han har jobbet i CIA i 30 år, og gått opp med pensjon og begynt å skrive bøker. Ja. Men det er vist en del forskjeller fra boka leste jeg nå i sted. Vi får Putin har tilvis mye med i boka. Ja, mens filmen bare fokuserer seg kun på ene person, hovedpersonen her, Dominica-karakteren. Dominica var ikke navnet som har brukt i boka heller, ikke? Jo da, det er det faktisk. Hva var det jeg leste da? Jeg leste... Dominica Egorova. Jeg leste sånn veldig kjapt over at det var et eller annet med... En annen var stemt vel, og Marble stemte også. Ja. Og Nate Nash, ja da, alle navnet. Ja, men og kunne fokus på henne da, i filmen. Hva sier det? The Russian dub changes Dominica's name to Veronica, since the name Dominica is practically unheard of in Russian-speaking countries. Det var det jeg leste. Ok. Right. Russerne er heller ikke så veldig glad i denne filmen, av en lang grunn. I wonder why. Ja. Rart det der. De likte de Americans, ja. Filmen er jo
regissert av Francis Lawrence. Vet ikke om det er noe slektskap der, ja. Tviler på det. Han er fra Østerrike, ser jeg. Men jeg tror han har laget, eller regissert alle Hunger Games, ja. Har han ikke det? Ja, og Konstantin og I Am Legend. Har du sett Konstantin? Ja, ja. Oh my god. I Am Legend, ja. Nå husker jeg ikke akkurat liksom artstylen i I Am Legend. Jeg husker bare at det var en kul film. Veldig sånn, ja, mørk, brun-gul-aktig farger overalt. Det eneste som er sånn, hvis du ser Hollywood-endingen til I Am Legend, så har du gjort en feil. Da må du se på nytt med en ordentlig slutten. Og begge er inkludert på DVD-ene. Jeg tror jeg har sett, jeg så det faktisk på DVD og sjekket begge sluttene. Høp. Holdbedenningen er grusom. Ja. Han har ikke gjort så mye. Han har gjort I Am Legend og Water for Elephants, og så Hunger Games og Red Sparrow, og også Konstantin i starten, den første han gjorde. Så that's it. Ja. Han har 70 director credits, da. Hæ? 70? Det er mye musikkvideo. Masse musikkvideo. Det er musikkvideo. Holy shit, så mange musikkvideo. Helt tilbake til 96. Bad Religion, nice. Oh my god, han har regissert Avril Lavigne's Ghetto Boy. Oh my god. Hallo. Oh lord. Han har regissert mange av de musikkene jeg så på MTV når jeg var liten. OK Go sin Oh No Specially, ok, what the fuck. Er ikke det YouTube-folk? Eller den startet for deg med den der OK Go? OK Go. Det var en, ja, det var den der videoen med de tredjemøllene. Shit. Husker du? No. Ok. Det, er sånn, det her er YouTube Prime. OK Go. Hvilke, hva heter låta? Den nye tredjemøllene greia. Ja. Fuck. Hva er det du sa til dette med YouTube å gjøre? YouTube? Åja. Oh, jeg tror du sa YouTube i starten, ja. Ah, sorry. Nei. Skal vi se. Running Mill. Running Machine. Jeg bare googler OK Go Running Machine. Den fant jeg den. Den heter ja. Here It Goes Again. Here, ja, der har vi det. For det var en av de første på en måte, musikkvideoene laget for YouTube. 2009. At det ble en stor hit. Aldri fått med. Oi, shit. Shit, altså. Hvor var du hen? Så på folk lever livet sitt, tror jeg. Tydeligvis. Så bare på vloggere og kod-youtuber, ja. Ja. Men, Red Sparrow, ja. Kasten her er det jo Jennifer Lawrence og Joel Edgerton. Jep, jeg synes det er litt kult at hun spiller en russer, og han er jo australer som spiller blodamerikansk. Ja, det er han vel. Jep. Det er så fett at han, for jeg har alltid lurt på, jeg kan liksom ikke huske å ha sett han i så alt for mye, men han har jo denne UFC-filmen med Tom Hardy. Da er han jo fit som faen, så jeg har alltid lurt på om han alltid er i form, eller om han trente seg veldig opp til den. Men når jeg så den i bare åker opp her, så bare, ok, du holder deg godt trent, ja. Jesus. Ja. Og så har du jo Mary Louise Parker. Ja, en liten rolle. Det var morsomt å se. Wasted amerikaner. Og så, jeg tør ikke prøve å si fornånda, men Man's Radar. Er det Kieran? Ja, er det det? Er det så enkelt? Det må være. Jeg tør ikke prøve meg. Nei, jeg vet ikke. Og så kjenner jeg en trynne til han Bill Camp. Jeg må gå inn for å se hva jeg har sett den i. Han er sånn side-karakter i flere ting. Ja, men jeg har sett den i noen nylig, føler jeg. Midnight Special, ja. Og han er Man on the Bridge, Man at the Bar i The Leftovers. Så er det han, ja. Ja. Det er han fyren der, ja. Er det noen andre kjente? Jeremy Irons. Ja. Også elsker stemmen hans, altså. Ja.
Altså, hva ser hun fra? Hun på en måte, hun strenge eldre dame. Ja, hun, jeg tror første gang jeg så hun var i Ocean's 13. Så spiller hun mora til Matt Damon. Ja, jeg tror det er hun. Er det hun? Nei, nei, er det hun? Charlotte Rampling. Er det hun? Når det er Ocean's, det er gamle filmer hun har blått. Nei, jeg har søkt på Ocean, men det er ingenting. Nei. Fuck. Spiller Assassin's Creed. Evelyn Vogel i Dexter. Ja. Det er lenge siden jeg har sett, da. Ja. Spiller Ellen Kay i Assassin's Creed, kan jeg ikke huske. Nei. Husker litt av den filmen der. Ja. Nei, Red Sparrow. Handler om Jennifer Lawrence's Jennifer Lawrence, det er faktisk ikke noe å si. Wow, Lawrence? Lawrence sin karakter. Fuck sake. Jeg likte Lawrence, da. Lawrence. Lawrence sin, nei, fuck. Sin karakter er Dominica, som er en ballerina. Ja. I Russland. Jep. Har en liten ulykke på... Og blir sabotert. Ja, og blir sabotert. Det så så grusomt ut. Brekker vel beinene. Jeg fikk litt sjokk, ja, når det kom. For den der lyden av brekking av beinene er så grusomt. Så liksom, det er liksom midt i en sånn danse, eller kanskje ikke danseforestilling, men ballettforestilling. Ja. Og så brått så bare skal han duden hoppe og lande ved henne, så lander han bare rett opp på beinene som hun liksom står sånn bøyd lent fremover, liksom. Og, bare, knekk. Og jeg bare... Åh, fuck. Hater den lyden, altså. Ja. Så kommer jo onkeren hennes med en jobb til henne. Der han... Ja, hun skal... Han sender henne inn i Red Sparrow-programmet. Nei, før det. Så har hun litt oppdrag til henne først. Å ja, stemmer det. Det er en eldre mann som både har litt øye for henne. Der han sender jo til han. Jeg skjønner ikke hvem han var, hvorfor han var viktig. Men han var vel... Han, jeg vet ikke, han har jo sikkert en eller annen stilling med et eller annet info eller something. Men jeg kunne liksom ikke begripe hvorfor... Jeg skjønner det at hun var knuseterlig, og at hun hadde fått hilse på han, sånn at han kunne kjenne henne igjen. Ja, ja. De hilser på hverandre før forestillingen. Ja. Men hvorfor han ikke brukte noen andre agenter? For det er tydelig at de har mange pretty russiske agenter. Ja. Hvorfor han da sender inn... hva er det dette? Ikke en nevø, men... Niese. Niese. Niese, sa du det? Niese. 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 Sender inn niese av de som er totalt utrent. Mm. Det synes jeg var litt weird. Det var litt at liksom han hadde sett det før, at han hadde liksom litt inn der. But still. Ja, ja, ja. Har du en creepy uncle da, skal sies det. Ja. Jeg sender henne på et litt sånn forføringsmission. Skal forføre nå og bytte telefonen hans for å få litt informasjon. Det går litt skjeis. Han grusom scene, altså. Begynner å voldta henne. Det skjedde så fort. Ja, ja. Men det kommer en fyr og bare dreper han. Åh, han duden her, altså. Badass Russian. Jeg digger den der, når du har en sånn tynt metallsnøre, som du virker til å kvele folk, for det skjærer jo inn i huden. Ja, ja. Jesus, det ser så brutalt ut, altså. Hitman, altså. Jep. Og så får du på en måte valget enten... Bli drept. Bli drept, egentlig, det er jo basically det. Bli drept, fordi at du har sett da mordet på denne duden. Ja, eller gå på skole. Det var en god måte å si det på. Ja, bli, ja. Dette er liksom sånn trening jeg ser for meg at Black Widow har gått gjennom. Ja. Det er altså mange som er redde for at denne filmen skal bli liksom for lik Black Widow-filmen, om det, for det kommer en Black Widow-film, gjorde det ikke? Jo, vi fikk vel konfirm om det etter hvert. Yep. Så jeg leste at det var folk som var litt sånn nervøse for at det skulle bli veldig likt, men Marvel er jo veldig teknologisk og
litt mer barnevennlig, vil jeg tro. Men for det er jo ballett i de der flashbacksa til Black Widow, så det er jo noen ballettgreier. Om de skal være så atletisk ut. Ja, ja. Men i hvert fall hun ble sendt til den skolen her, Sparrow School. Jesus fuck. Som egentlig er bare en horeskole. En skole for pene mennesker. Som får lære om seduction. Og... For det var jo, vi fikk se en sånn bitteliten montage at de løp, at de skjøt litt rann, og så at ja. De drikket opp en lås. Eller så var det 666666. Ja, og så hvordan lese mennesker og vite hva er dem. Basically what you desire. Ja. Yep. Jesus. Ja. Penis. Det er ikke så ofte vi får se penis på skjerm. Nei. Jeg legger alltid merke til det. Jeg synes ikke hun er på skolen så alt for lenge. Nei, det synes jo ikke hun eldre damen her. Hun måtte la inn heller. At hun er litt sånn ikke utklart helt. Hun er ganske badass da. Hun er jo det. Attitude. Ja, ja. Og så er det han onkeren her måtte trenger. Eller vil bare slenge ut. Men, ja. For å si det sånn, i en så lang film, for han er jo, hva er det da? 2,5 timer under han. Ja, 2 timer og 20 minutter. Så kunne vi brukt litt mer tid på den skolen siden, for å se litt mer trening, kanskje. Vet ikke. Nei, jeg synes det holdt, egentlig. For... Det... Vi fikk jo bare se... Jo, men okay, jeg slenger på et par montasjer på slutten, bare for å gå litt tid, og så kanskje stå sånn her, one year later, et eller annet sånt da, så er jeg fornøyd. For jeg fikk inntrykk at du var på skolen i 2 uker, 3 uker. Ja, ja, egentlig. Bare litt sånn tidsperspektiv, at hvor lenge hun hadde vært der da. Øpp. Vi hadde litt sånn snø, og så vår, og så sommer, ferdig. Mm-hmm. Kan jeg enkelt gjøre sånn. Øpp. Så er det jo en nytt oppdrag. Og forføre en amerikaner, for han, russlerne, tror at han har en, det er en dobbeltagent da. En russisk agent som tydeligvis er på siden med amerikanerne, som trenger et navn av amerikaneren. Ja. Jeg sliter med å huske... For det er litt, det, filmen starter kanskje med han også. Gjør han ikke? Han er amerikaner. Han er CIA-agenten. Filmen starter med han. Yep. At det er en deal som skjer i Russland. Han skyter på et skudd for å... Blir du sendt for... Jeg så filmen i går kveld. Jeg er jo. Blir du sendt til å bli ikke... Han er ikke første oppdrag igjen etter skolen. Er det det? Det er jo rett i Budapest, eller? Jo... Kanskje? Ja, ja, ja. For det første, altså, han på hotellrommet er jo både før Sparrow School. Ja, ja. Og så er det han. Det er ikke noe mer i det. Men filmen starter med han CIA-agenten som gjør en distraction. Og så rømmer han landet. Og så de russerne prøver å finne ut av hvem han møtte i den parken. Og om det er en russer, en russisk spion, som de tydeligvis ja, må finne det. Så sender hun Dominika til Budapest, for det er han amerikanske CIA-agenten. For ikke å få navnet på. Ikke sant, du Budapest, liksom fordi native, er det Budapest? Budapest. Budapest. Han er i Budapest. Sømmer. Hun som gjør i badreit. Ja. For går det blant. Ja, han liker tydeligvis blant. Han liker tydeligvis blant diner. Så går det mye i skjørt og strømper. Han skjønner tidlig at hun er agent. Han sier jo at did you change your hair? Ja, første gang jeg møtte så er det sånn ja. Så han er så opp. Så er det litt frem tilbake med å ha hun liksom er veldig åpen mot til han liksom, men at hun er egentlig en agent og forteller liksom det til han
Og så er det liksom frem og tilbake en del av filmene her. Den annen russiske agent, hun bor sammen med på i samme hus. Hun ble til hvert drept fordi hun, Dominika, forteller hun en hemmelighet hun ikke skal fortelle til noen. Så ble hun drept på grunn av det. For andre russiske agenten skulle gå til en chief of staff for en senator, ambassade? Tror jeg. Eller ambass... Ok, senator, ja. Ja, på ambassaden i hvert fall. Blått. Ja. Men hun tar jo på en måte over den dealen der med å få amerikaneren over til Russland. Men det å si... Men det er vel mer også bare kjøpe disse diskene. Ja. Og det sier også da til amerikanerne at hun skal gjøre det på vegne av russerne, og så for dem det i stedet. Så hun Dominika begynner å spille litt sånn dobbeltagent. Ja. Jupp. Det går etter hvert skjeis, og blir sendt tilbake til Russland, og begynner å bli torturert. Vi fikk se for lite torturering. Ja, det måtte være en time til med det. Jeg vet ikke hvor lenge det varte. Det kunne vært 2 dager. Ja. Men jeg har på følelsen at det er ganske lenge. Men jeg vet ikke. Ja, det har kunne vært mer i sånn tidsperspektiv. Yep. Vis litt snø, vis litt sommer. Da vet vi jo, ok, nå har det gått et år. Wow, så lenge. Jesus. Da har du cracked da. Men hun cracker ikke, og forteller at det her var planen hennes all along, og gain their trust, eller American trust. Så hun ble sendt ut på ny, og... Eller hun rett og slett klarer å lure sin egen onkel, som er sjefen for russiske spionen opplegget. Ja. For sjefen hennes i hvert fall. Jeg vet ikke om det er hele... Ja. Og han lagde jo litt til med sånn barnestemme. Men han rapporterte jo direkte til liksom sjefen for det jeg tolka som... Sikkerhetstjeneste, liksom, kanskje sånn. Ble han ikke kalt general? Jo, han... Kirin. Han Jeremy Irons. Ja, han, ja. Artikken, ja. Han rapporterer liksom til han. Men han er King Beyond the Wall, hvem var han da? Han var liksom over der igjen. Okay, han var liksom et eller annet sted i det Kremlin, liksom. Ja. Nabokontoret til Putin eller et eller annet. Ja. Jeg tolka det ikke som at han var president, men det kan godt være. Ja, for du snakket om et eller annet med, som snakket om presidenten. I det rommet? Nei, men snakket om det som hatt... I det rommet? Ja. Når han var med i scenene? Jeg vet, mener det. Ok. At jeg fikk aldri med meg hvem han var. Jeg tror på at han var... Eller hva slags rolle. Ja. At han var på en måte høye hånd, eller litt sånn til presidenten, da. Ja, var det jeg tolka som var. Ja. Han var i hvert fall det øverste... For spionene. ...i hierarkiet vi fikk se i filmen. Ja. Jeg vil tippe på at den karakteren kanskje skulle være Putin egentlig, ifølge... Boka, eller noe? Ja, boka var litt sikkert det Putin, ja. Så er det jo en ny... Ja, litt torturere scene med han amerikanske... Oh my god, en liten scene! Den scenen der var det ekleste i hele filmen. Den der skinne... Det er så kult også å få se en ny tortureringsmetode. Jeg trodde jeg hadde sett alt. Nei da, det hadde vi ikke. Men her, det er en sånn, si at du har fått tredjegradsforbrenning eller noe. Ja, og så skal den skrape av. Skal du skingrafte, så du henter hud fra et annet sted på kroppen. Mm. Og det er det verktøy han bruker her da, for å fjerne lag på lag hud. Og så er det liksom en knivefight mellom 3 personer som er fucking disgusting. Det var skikkelig ekkelt å se på, altså. Den var, det er den tredjeste knivstikkingen, sånn kniv. Ja, fordi at
Når du ser actionfilmer som John Wick og sånn med kniver, så er det liksom bare blokking, blokking, ta et håndkle mellom hendene og så liksom bare fikse det. Her traff alle, alt traff. Alt bare sleisa av penner og armer og bein og så. Åh, det var grusomt å se på. Og det er sånn ikke sted, det er mer slicing, og det er sånn, Jesus, takk. For det er sånn du vil bruke en kniv. Og så var det så ekkel lyder. Det var skikkelig ekkelt, altså. Det var ganske overraskende. Det redda filmen litt for meg. Ja, det var en bra scene. Ja, det var veldig, veldig bra scene. Det var kanskje best scene. Ja, brått. Eller... Eller... Det var flere scener som skulle bli bra, men ja, det var en av de bedre scene. Best action scene, uten tvil. Ja. Jesus. Men så, det jeg synes er kult med sånne filmer som det her, er liksom... Hvilken side er hun mest lojal mot? Ja, for det, sånn, det tok lang tid på en måte, sånn, hun var bra på en måte å vise lojalitet til begge sider her, så hun visste aldri hvor hun var, sånn personlig. Yep, og det jeg følte liksom var først når Jeremy Irons, han ser på IMDb at han er general Korsnoy. Korsnoy. Yes. At det var liksom først han som fikk henne til å være 100% på en side. Ja. Og det var overraskende, den så jeg ikke komme. Nei, det var sånn, wow, er det du som er the mole? Og så kom jo liksom en sånn hostage, eller den siste liksom greia da. Mm. Og til og med da ble jeg så overrasket. Mm. For det var et par ganger som jeg tenkte ikke på så mye, sånn, når hun tok det der viskeglasset og så i passet hadde, så jeg tenkte ikke over det så mye. Nei. I hvert fall viskeglasset synes jeg det stusser litt på. Og så må jeg åpne bankkontoen. Jeg tenkte liksom at det handler om hun... Ja, ja. Hun... Mora liksom at hun kanskje får penger hvis hun skulle gjøre noe annet. Ja, jeg trodde det var liksom i forbindelse med... For at hun fikk jo penger av amerikanere, så jeg tolka det liksom som at det hadde noe med denne dealen med hun... Chief of Staff dama... Jeg fikk liksom, jeg klarte ikke, jeg ble veldig overrasket. Jeg prøvde å sa liksom at jeg skulle åpne en konto tilknyttet av døde han. Det var et eller annet sånt, jeg trodde hun sa, at det var sånn viss dør type. Hvem sa det til? Hun sa det til han, den unge bankfyr. Åja, men det var jo bare for å ja. Få han ned på kafé for å forføre henne og få lov å skrive bullshit. Ja. Så tenkte jeg at det var sikkert kanskje sånn at mora kunne få penger da, gjennom at det ikke er i Russland, så er det litt sånn der safe. Der, men det var ikke det heller. Det var det jo ikke. Så offre creepy ungkeren sin var fett. Ja. Så ikke komme, også det, men den siste liksom, da hun fikk medaljer og sånn i, og så ned på generalen, det var faen meg fett, altså. Oh yes. Da bare liksom så jeg for meg Future Rush, og bare wow. Det var siden, ja. Jeg var helt sikker på at han liksom gjorde en stor sacrifice, men hun lagde en bedre plan. Ja, hun var et par steps ahead. Tenk hvor mye av livet hun kastet bort på å være fucking ballerina. Hun er jo helt smart, ja. Jeg skjønte veldig starten på liksom, hvilken tidsepoke er vi i nå? På grunn av Russland. Ja, sånn. Det gjør det vanskelig, altså. Ja, altså begynner med mobiltelefonen. Å, ok, vi er nå til, ja. Yes. Men det er ikke lett. Nei, se noen forferdelige hus og... Det eneste som kommer opp som tekst i starten er vel noe sånt som at den kalde krigen slutta i blablabla, men den er fortsatt ikke over, eller noe sånt nå. Men det... Still, liksom. Filmen har fått sånn 53 på Metascore av kritikere, og så ligger den på 6,6 på IMDb. Ja, jeg synes den... Liten rundt, vet ikke jeg, 7 kanskje? Ja, snuser på 7-eren. For at, vet ikke jeg, den er litt lang, synes jeg. Den er lang, ja, selv. Han er veldig ambisiøs. Skikkelig sånn Jason Bourne-feeling innimellom, fordi at de er på, jeg vet ikke hvor mange lokasjoner de egentlig er på, men de har mye kule shots fra forskjellige steder. De er i Russland, de er i Budapest, de er i Wien og London. Det er i hvert fall
ting som er filmet der. Ja. Hva skal jeg si da? Ja, en ting på hjernen. Ja, jeg synes det plager meg faktisk litt at de snakker dårlig engelsk i filmen, og ikke bare snakker russisk, og så dubber det. Eller ikke dubber, men tekster det. Ja, det er bare engelsk med Russian accent. Så. Ja, det tar meg ut av det. Da. Når de sitter da, både på skolen, og møte i, blant toppfolka i Moskva, og ja, egentlig 90% av filmen, når det er russere som snakker sammen i Russland, og så snakker de engelsk med dårlig aksang, det tar meg ut av det, ass. Det er Hollywood for deg, rett og slett. Sånn. Yes. Altså, Jennifer Lawrence, hun gjør det jævlig bra. Det skal, ja, det er ikke hennes feil. Men jeg skjønner fortsatt ikke, det blir for dumt, ass. Ja. Da, hvis de hadde hatt full Russian cast da, det hadde blitt en Russian movie, og det hadde ikke vært et Hollywood laget i Hollywood lenger, og da nei. Yep. Jeg synes det var, jeg lurer på litt sånn behind the scenes her, fordi at Jennifer Lawrence var veldig tydelig ute med å si at hun skal aldri gjøre nakensene, og så kommer hun i denne filmen med regissøren som har regissert henne siden hun var tenåring. Mm. Og så klær hun seg helt naken. Ja, vi får se en del da. Ja. Jeg lurer på om det var litt rart for den directoren. Den har kjent henne så lenge. Jeg vet ikke hvor gammel hun var når hun spilte første gang. Yes, ja. For så var hun, jeg lurer på om hun kanskje er gammel som oss, ja. Jeg tror hun var 92. Tror jeg, skal vi se. Har ikke hun vunnet Oscar allerede? Og 90 her også. Jo, hun var inne for Silver Linings Playbook, ja. Hunger Games kom. Bradley Cooper i søpplepose, husker jeg den som. Ja, sant det. 2012. Jesus! Kom første Hunger Games. Er det yngste Oscar? Ja. Var det Best Actress? Silver Linings er 2012 den, ja. Jeg tror det er Best Actress, ja. Wow! Det er jo trynet på opp trappa, det. Ja, stemmer det. Og så kommer, er det Robert De Niro eller noe sånt? Og så sier han at det går bra sånn, på bakrommet i et intervju eller noe sånt, og hun bare freaker ut for at hun blir starstruck. Jeg husker ikke om det er De Niro eller noen andre. Nei, ikke De Niro, for han er med i filmen. Ok, da er det ikke han. Jeg husker ikke hvem det var. En eller annen OG. Det var ikke Jack Nicholson sånt, da? Jo, det var det, vet du. Ja, er det, vet du. Det var det. Jeg har sett det selv. Tenk å vinne Oscar for Best Actress. Kan vi se, 2012. Og så ble jeg født i 90. 22. Ja. Best Actress. Holy shit. Det må være stort. Jesus. Altså, det er bra, den filmen, men ikke, den er weird, ass. Har du da Silver Linings Playbook? Ja. Den er weird, da. Jeg husker nesten ikke noen ting, jeg husker dem. Nei. Begge var fucked up. De danser på slutten. Ja, danser på slutten, ja. Danser, og så at han løper mye i søppelsekk fordi han skal svette ekstra. Men er det, de lider jo noe begge to, men hva er det for noe? Jeg husker ikke. Det var en rar film. Veldig bra skuespill, da, herregud. Men merkelig film. Jeg prøver å lese det her. Det står bare Mental Institution. Men Red Sparrow. Ja, bipolar hadde vært det, tenkte jeg, ok. Ja, nei, hva er det du spør om, da? Jeg vet ikke, dette er også en sånn film, den er bedre enn den, er det Silence, den heter? Scorsese? Ja, Scorsese, ja. For da, den var liksom sånn, der skjønte jeg veldig hva de prøvde på, men det klaffet liksom ikke. Ja. Her så skjønte jeg hva de prøvde på, det klaffet bedre, men fortsatt ikke sånn 100%. Men det er ganske, det er ikke langt unna, altså. Det er ganske gjennomført. Det er bare, jeg mangler den der siste 10% som liksom gjør det til en veldig god film. For nå er det liksom bare en veldig grei film. Ja, hvis du på en måte kutter ned 20 minutter, og på en måte gjør den litt sånn mer fast-paced,
pace yes, her og der. Så vær litt flinkere til å vise når tid går. Ja. For det tok meg, jeg sleit altså, fordi at jeg fikk så følelse at nå skal jeg egentlig vite noe jeg ikke vet, at nå har hun blitt torturert i 2 måneder, eller et eller annet. Det kunne vært en dag, det for alt du vet. Ja. En dag, og så bare, ja, ja. Klarte du. Og så fikk vi bare se 2 sekunder av den kulleste tortureringen som var å ligge under kaldt vann, og så brått så bare spruter kaldt vann, og så kommer det heftig death metal på, eller speed metal, eller hva faen du kaller det. Ja. Det kunne vist 3 ganger, bare sånn, yes! sånn torturering med det, og så et par andre ting, og så torturering med det igjen, og så et par andre ting, og så tilbake til det igjen. Yep. Det er sånn standard sånn montage i filmer for å vise at de blir torturert lenge. Mere fucking Jason Bourne, så gjør de med dette i over 3 filmer. Vise hvor mye han ble torturert. Sånn at han ender opp med å skyte en person, ja. Jeg også skulle ønske vi fikk se i denne med trening på skolen, og da mener jeg det at han pedofile, eller hva faen, jeg tolka at han var pedofil, eller i hvert fall litt gutter, små gutter. Ja, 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 ja. Han liksom ble frakta ut og skulle få blowjob av dama. Ja. Altså, dette her skal skje om igjen og om igjen i morgen, ja, dagen etter og dagen etter, frem til du gjør det, liksom. Ja. La meg se det, da. Ja. La meg liksom få en følelse av hvor grusomt vanskelig det er å komme seg igjennom og klare liksom... Ja. Så... Jeg skjønner hva du prøver på. Jeg har nesten så lyst til å lese boka. Ja, det er faktisk 3 bøker her, tror jeg. Det var... Åh, oh, Jesus. Det var en her, altså. Jeg har en sånn fun fact. Ja. Og det er at alle de russiske karakterene i filmen, ingen av dem er russere, IRL. Ikke den eneste en. Det er amerikanere. Jeg bare tar det på engelsk, jeg sier det står på engelsk. Ja. American, British, Irish, Belgian, Dutch, German, Ukrainian and Polish actors. Ja. Og the main American character in the movie er australsk. Og hovedpersonen som er russisk er amerikansk. Men det holder vi da det, ja. Men jeg kan også se på meg, den filmen her hadde jo umulig blitt hvis ikke Jennifer Lawrence kunne lært seg flytende russisk, som er god nok for amerikanere. Hvis hun hadde klart det, og alle andre kunne snakke russisk i Russland, så hadde det vært fett. Kunne ikke Mila Kunis ha spilt den her da? Jeg klarer ikke å se henne i denne rollen, ja. Nei, men hun kan jo snakke språket. Ish. Hun er født i Russland. Ja, Ukraina kanskje. Tror jeg. Er ikke det Russland nå? Jo, jo. Back and forth. Ja. Jeg vet ikke om begge foreldre er russiske, eller snakker russisk. Men hun bodde der hun ble født noen år, før hun kom til USA, var det ikke han? Ja, ja. Jeg lurer på det. Men i hvert fall, jeg kan ikke se for meg henne i denne... rollen, altså. Hun var ikke... Jeg vet ikke, en dominerende nok. Jeg er litt overrasket over Jennifer Lawrence også, egentlig. Ja, det er ikke det første du tenker, å, jeg skal spille en russer. Nei, men hun spilte bra, altså. Ja. God damn. Ansikt... Jeg slet litt med å kjenne igjen ansiktet hennes innimellom. Hva var det den, altså? Jeg så at hun fikk en pris for den her. Ja, det er faen hva en lista jeg hadde. Skal vi se. Ja, der ja. Hun ble... Av Alliance of Women Film Journalist. Da vant hun prisen for Actress Most in Need of a New Agent. Ja, det, jeg ser det der. Og var også nominert for Most Egregious Age Difference Egregious. Between... Ja, yeah, whatever. Between the leading man and the love interest. Det er sånn, det er nominert. Oi, hvor står det? Kan vi se hvor gamle han er? Og Hall of Shame, også nominert. Han er født i 1974, ja. Det skjønner jeg ikke, altså. Jeg synes du gjorde en god rolle. Og jo beste med filmen. Ja, ja, ja. Men det er liksom å... Men... De prisene er sånn, fordi han er mye... Hvem var det du sa delte ut prisen? Alliance of Women Film Journalists. Ja, who fucking cares? Jeg gikk inn på, de hadde faktisk en del sånn, de var også beste film og beste sånne ting, men så har de den der rare rissa si med mye sånn skvip. Jeg bryr meg ikke, sånn. Sine, i det hele tatt.
Actress Defying Agent Ageism. Crap it. Bullshit. Bravest Performance Award. Sequel or Remake That Shouldn't Have Been Made Award. Oi, det er mange. All of them. Det er mange filmer, det. Ja. Holy shit, det er mange filmer. I år eller fjor da han vant The Mummy. Ja, den hørte jeg var klapp. Selv om trallerne så fet ut. Ja, men så den trallerne som ikke var lydeffekt på? Eller den var rar? Ja, stemmer det. Ja, det var noe sånt. Stemmer det. Det var den beste trallerne jeg har sett. God damn. Og bare sånn, lyder og alt. Stemmer det. Shit, da var det greit. Og så Hall of Shame Awarden gikk til The Sexual Tormentors til Harvey Weinstein, Kevin Spacey og Brett Ratner. Ja, jeg forventet noe sånt nå fra denne gangen. Ja. Ja, Kevin Spacey har jo vært i retten. Første gang vi har sett den, bortsett fra den videoen han har lastet opp, det er jo sånn sånn ja, 10-minutes-video på CNN. Hvordan går det med gutten? Han er jo da saksøkt, eller anmeldt for seksuelt overgrep mot en sønn til en journalist. Ja. I 2016. Ja, og det er som ble... Ok. Det er, liksom, det er første som nå er i gang, da. Ja. Han kommer til å holde på i 20 år, da, men der. Weinstein kommer til å holde på til han dør. Ja. Bra for dem. Skal vi gå videre? Ja, det kan vi jo gjøre. Har du sett noe annet? Ja, to Disney-filmer til. Nei, de tilvariske. Ja, to Disney-filmer. En animasjon og en live-action. Shit. Disney-filmen er animasjonsfilmen. Lille Kylling, eller Chicky Little. Åh! Sett den? Ja, men en gang. Jeg er første gang jeg ser den nå, eller så den nå. Jeg hadde ikke sett den før. Den var møkk. Ja. Den var møkk? Den var dårlig den. Det er den dårligste Disney-filmen jeg har sett. Åja. Ja. Det handler om en liten kylling som... først så gjør han en liten sånn tabbe med at hele lille landet, byen, mobber han jo egentlig. Og så vil han gjøre det som faren hans stolt, så begynner han med å være med på baseball-laget. Og så står den. Zach Braff som må stemme inn. Ja. Patrick Stewart har stemme. Ja. Og så står den home run, og så begynner han liksom å få det helten hele byen. Ja, det høres kjent ut, ass. Ja. Jeg husker ikke hva jeg synes da, jeg ser den ikke er rated så høyt. Nei, det... Ja, den er derfor høyt faktisk, 5,8 ligger den på. 48 på Metascore. Ja, det lyder bedre. Nei, så altså kommer det noen aliens, og så er det mye rart. Ja, jeg har sett den, merker jeg. Ja. Nei, crap. Og så er det... Også... Nå er det det tidlig 2000-skiftet, der det er mye mer data-animasjon. Så det preger også mye filmen at det er mer fokus på det tekniske enn faktisk storyen her. Mm. For story bare rewrite sånn 3-4-5 tusen ganger, visst nok, leste jeg. Og halvparten av alle animatørene var faktisk sånn, de tegnet tradisjonelt og ble satt til PC, og nå skal de gjøre det på PC. Så de hadde opplæring i 8 måneder i tillegg. Wow! Så det var sånn, yay! Det er jo mer sånn der prosjekt nesten for Disney, bare for å lære opp animatørene sine. Det høres morsomt ut når du sier animatør. Det høres så amatør ut. Men den gjorde det bra liksom, på kino. Den dro inn mye penger. Hmm. Hadde en budsjett på 150 millioner og dro inn 314 millioner. Så det er jo... Ja. Overraskende bra det. Jøp. Ja. Nei. Crap. Crap. Det var det. andre filmen jeg så, live action, Christopher Robin. Live action? Ja, den er fra i fjor, 2018. Wow! Med Ewan McGregor. Sånn er det ikke i Disney Classics lenger.
Nei. Da har jeg fått med meg. Ble ikke den slakta? Nei, det er ikke som jeg vet. Ikke som jeg vet. Okay. Det er bare de som jeg har sett på Twitter snakket om, synes som var crap. Ok. Det her er ikke en klassiker, nei. Det er bare en Disney-film. Yep. My Lover. Your Lover, Ewan McGregor. Og Hayley Atwell. Jeg har egentlig de to store navnene her. Bare andre sidekicks som du har sett fra andre ting. Ja. Og Jim Cummings som Ole Bronda, selvfølgelig. Her er filmen om Christopher Robin. Starter med at den er siste laget hans i liksom 100 meter skogen, og nå skal han starte på skolen. Han blir sendt til boarding school, så han har siste dagen med gjengen sin, da, vennene sine i skaven. Og det blir med vennene hans. Så han tar liksom farvel, og så drar han på skolen, og så er det liksom montasj gjennom livet hans, at han vokser opp og møter sin kommende fru, og drar i... Ja, det er, ja, andre verdenskrig skjer forresten, så han drar høykrig. Han er soldat der. Forresten? For, by the way, så er det satt litt, ja, ikke nåtiden akkurat. Det er litt way back with den. Kommer tilbake, og han datter, og så er det satt, handlingen er satt at han er en sånn familiemann, og jobber på... Han jobber for en drift som lager kofferter. Og han er ganske sånn høyt opp der, ikke sånn toppen, men han er sånn høyt opp i den driften. Så han er i hvert fall ganske stressed out med jobben sin, sant? Så for dem å begynne å cut costs, så kanskje begynne å noen layoffs, sparke noen ansatte, hvis ikke det kommer opp noen nye løsninger på hvordan man skal lage bedre kofferter. Men så plutselig dukker Ole Brom opp i parken hans. Og det... jeg vet ikke om du har sett Paddington, for det er litt sånn type... Paddington, har jeg hørt, er noen av de beste filmene som har laget noensinne. Oi. Ja, jeg ser, Paddington 2, som, hvis det var den som kom i fjor, hvis ikke det er en 3. Det er 2 år, ja. Ja, så det er mange som synes det var den beste filmen som kom i fjor. Det er Jeg synes en av det er bra, jeg har ikke sett ordene. Men også sånn, samme type med at det er som en bjørn. Jeg synes det er nesten feil å kalle disse Disney live action filmene for live action, for det er ikke... Det er jo liksom en moderne Space Jam, egentlig. Ja. Det er jo det er. Det er det. Jeg har liksom tenkt på det mer og mer, spesielt etter jeg så Løvenes konge-traileren, så bare... Ja, det er jo ikke... Ja, men det er jo det at du har menneske... Jeg vet ikke, det var jeg som sa live action. Jeg vet ikke, hva står det? Men jeg tror det er markedsført som live action. Disney-filmer brått. Wikipedia, fantasy, comedy, drama, ikke noe... Det vil ikke stå live action. Her står det. And it's a live action / CGI adaption. Yep. Of the Disney franchise, of the same, ja. Mm, så det er live action / CGI. Men lønnskangen blir bare CGI, det er ikke noe... Ja, det vil jeg ikke tro. Nei. Det er vel... naturen vil vel være... Sikkert CGI tenker. Det også. Sikkert CGI. Det tar mye tid, da. Ja. Her er det nå. Ja. Men det er en veldig fin og fin film. Christopher Robin. Ja. Nice. Det er som han vender tilbake til sin barndom og lærer å leke litt igjen. Ja. Ikke vær så seriøs. Why so serious? Ja, nettopp. Connecte litt mer med datteren sin, og for hun liksom sitter mer inne og gjør lekser i stedet for å gå ut og leke, så blir han taper. Ja, men derfor hun liksom gjør han proud, da, fordi han er en hardworking man selv. Right. Så nei, veldig bra. Nice. For det kom en film året før, fra 2017, som heter Goodbye, Christopher Robin, som ikke er en Disney-film. Hmm. Vet ikke om det er den du tenker på, det kanskje... Hæ?
Du sa i starten at den filmen deres her var slakta, men det var ikke, var ikke Nei, det. jeg snakker faktisk om denne filmen, at jeg har Ok. lest mange på min feed Ja. ikke likte denne. Fuck dem, da. Upp, tilvis. Ja. Mens den andre filmen, da, den fra 2017, handler mer om forfatterens liv. Og mer på den siden. Forfatteren Og av forfatteren av Ole Brumm. Boka Ole Brumm, ja. Ja. Right. Fordi forfatterens sønn heter Christopher Robin. Right. Mens det er på en måte i fantasiverden, da. Ole Brumm. Jeg tror fatteren har, jeg kan huske fra barndommen, jeg husker, vet ikke om det er mutteren eller fatteren som har en liksom en OG Ole Brumm-boka. OG, OG, liksom fra... Skal vi se her hvor gammelt det er, liksom, ja. Er sånn, nå har jeg ikke sett den på sikkert 20 år da, men sånn jeg husker den, så var det liksom official Ole Brumm-bok. Ole Brumm-fortellingen. Disney kjøpt hadde rettighetene fra 1966. Men før det, hva er det for å ta den her da? Det er A.A. Milne. Det må være jævlig gammelt. Ja, 1924 er første OG. Åja, søker du til... Det er ikke... Jeg snakker liksom om at... Disney, liksom? Ja, jeg vil gjette at det er det det var. Ja, men det var liksom sånne svart-hvit tegninger og ting og tang. Jeg husker det bare var skikkelig den kuleste boka. Ja. Bortsett fra den der... Det ble laget av filmen Wild Beasts, et eller annet... never mind. Hæ? Never mind. Sure. Ja. Jeg tror vi har skattet før. Det er sånn tåke og monstre og vegger og trær og... Ok, kanskje. Vil du? Yep. Ja. Jeg tror jeg har snakket om filmen faktisk, uten at vi har sett den. Ja, det har jeg sett. Nice. Jeg så noen filmer da. Ja. Jeg så A Star is Born. Eller jeg har kjøpt den. Hva synes du? Bare sånn kjapt, for jeg er veldig dårlig på det. Så ja. Handler filmen om en musiker, a.k.a. Bradley Cooper. Spiller en karakter som heter Jackson et eller annet. Blir bare kalt Jax som regel. Jax. Han er veldig kjent. Spiller sånn country slash rock. Kanskje mer mot rock enn country. Sliter med mange år på veien med alkohol og drugs. Som på en måte gjør at han stadig krasjer mer og mer. Sånn metaforisk speaking. Og møter kan vi si, han er vel bare på en random bar hvor han da ser en dame en bar hvor det er drag kveld. Og der så kommer Lady Gaga på scenen, eller karakteren hennes da, som heter Ally, og synger en låt, og så bare starter historien, ikke sant? Mm. Og hun er en sånn, vet ikke hva, en dreamer. Drømmer om å bli artist, men jobber på et hotell som rydde og vasker hjelp. Og så blir det jo en utrolig romantisk og fantastisk historie med utrolig heftig musikk. Og fuck yeah, Sam Elliott var med, det visste jeg ikke. Sam Elliott spiller broren til Bradley Cooper. And it works. Damn. Og Bradley Cooper kan fuckings synge. Han har tydeligvis brukt mye tid på det med vocal coaches og sånn, men han kan fucking synge. Lady Gaga kan selvfølgelig synge. Det kan han vel. Bradley Cooper har også en utrolig mørk stemme. Han har tydeligvis brukt mye tid med en vocal coach for å faktisk lære av stemmen til Sam Elliott. Og det var sånn han overtalte Sam Elliott til å bli med i filmen, fordi han hadde studert den så lenge og imitert stemmen hans. Ja. For jeg visste ikke at det var mulig å endre stemmen sin så mye, for Bradley Cooper snakker like mørkt
som Sam Elliott, og Sam Elliott snakker mørkt som faen. Mm-hmm. Jeg visste ikke at det var mulig, men det er tydeligvis mulig. Og jeg skjønner veldig godt hvorfor soundtracket er så populært, fordi at dette er jo... Det er jo ikke en musikal, det er jo en film. Og når du hører soundtracket i etterkant, som jeg har gjort en del denne uka, så blir det jo bare plassert inn i filmen igjen, og så husker du liksom følelsene du satt med når du så den, for det er jo en film full av følelser. Så jeg skjønner veldig godt hvorfor det er så populært sånn her, altså. Det make sense. For mange soundtracks er bare fet, og så får du liksom litt sånn generell feeling på filmen, ikke sant? Altså som hvis jeg hører soundtracket til jeg tenkte på en spesifikk. Den er som film nummer to kom nå 40 år etter den første, eller 30 år etter den første, med Ryan Gosling og Harrison Ford. Blade Runner. Blade Runner, ja. Så når du hører soundtracket til Blade Runner, så vil du jo liksom huske feelinga i Blade Runner. Ja. Men når du hører soundtracket til A Star Is Born etter å ha sett filmen, så vet du akkurat hvor det skjedde i filmen, og det blir bare plassert. For at filmen er jo egentlig en sånn Lady Gagas, hennes rolle, sin vei inn i artistlivet, ja, via Bradley Cooper da. Ja. Og jeg synes den var veldig, veldig bra. Overraskende bra. Og jeg er så overrasket over Bradley Cooper, for han har jo skrevet og regissert filmen. Han har også skrevet flere av låtene. Nice. Han har lært å spille gitar over et år sammen med sønnen til Willie Nelson. Willie Nelson har vært med å skrive mye av soundtrack her. Lady Gaga har egentlig skrevet de fleste låtene. Jeg er utrolig imponert over Bradley Cooper, og han måtte tydeligvis få spraytan hver dag før han startet innspillingen, for at den skal være liksom sliten, se veldig sliten ut. Mm. Og så smørte de mentol rundt øya hans, sånn at de skal se blodsprengt ut og at det svir, ikke sant? Sånn at det ser ut som han er høy og sliten hele tiden. Og Bradley Cooper har selv snakket om det før, at han har slitet med alkoholisme og drugs, så han spiller jo da naturligvis en veldig god... Ja, han vet hva som skal gjøres. Jupp. Den er gjennomført, altså. Nice. Jeg vil si at det er faktisk fjerde remaken. Da. Yes. Og mange av... For det er mye live performances, og all musikken i filmen er tatt opp live. Og det er fett, og det var noe Lady Gaga tydeligvis kjempet veldig for, og måtte overtale alle til å gå med på, for at det krever jo ganske mye ressurser, og så må de jo næle det. Mm. Men hun klarte å overtale alle til å gjøre det, for da blir det mye mer naturlig. Og det er mye live performances som har tydeligvis gjort på forskjellige konserter og festivaler i løpet av de forrige to årene. Det var på Coachella, eller nei, hvor var det med det? Jo, det har vært på Coachella. I 2016 eller noe sånt. Ja, for jeg så dem i intervjuet på Graham Norton, så jeg snakket noe om live-greiene. Og det er fett, for at det kom et selskap for noen år siden som jeg vet at Joe Rogan bruker blant annet på sine performances, er at før du går inn på arrangementet, så blir telefonen din låst inn i en lomme, på en måte. Ja. Og du får ta den selv selvfølgelig i lomma din, men du får liksom ikke tatt opp telefonen din. Mm. Så hvis du skal få ut telefonen, så må du gå ut av rommet. Mm. Eller ut av lokalet, eller ut av... Ja. Fuckings området. Så det er liksom sensorer som åpner og lukker telefonen, eller den mappa da. Nice. Så det ble brukt mye på disse konsertene og på Lollapalooza og sånn da. Nå mer jeg leste som var morsomt her da. Ja, Bradley Cooper brukte mye tid med de to sønnene til Willie Nelson, og det er altså de som backer bandene hans i filmen. Jeg ble overrasket, jeg trodde ikke jeg skulle like en så mye. Jeg trodde bare skulle bli en koselig film. Men han var overraskende gjennomført, ass. Jeg har kjøpt den, så jeg har lyst til å se den snart. Han var kult, veldig kult.
Og så jeg en film som heter First Man. Ja, det en bondefilm? Dette en film basert på livet til Neil Armstrong, som da var første mann på månen. Spilles av Ryan Gosling. Ellers er det også med Claire Foy, som jeg har fra The Crown, hvor du spiller The Queen of England. Ja, ja, hun, ja. Og så er det flere kjente ansikt. Kanskje mest kjente så har du Kyle Chandler. Jason Clarke har jeg fra masse sånne små. Jeg husker spesielt at han spiller en sånn CIA-agent som torturerer i Zero Dark Thirty. Og så har du Corey Stoll, som er Peter Russo. Ja, Russo, ja. Så har du også Mans Radar her. Ja, Kieran Innes. Og så har du han, han er creepy vakta fra de tidlige sesongene av Orange is the New Black. Han skuespilleren, Pablo Schreiber. Pornstash? Nei. Jupp. Ja, ja, ja. Stemmer det. Altså han som spiller fucking... fuck. The Riddler i Gotham. Dukker opp her. Han har ikke så mange replikker, men du ser den veldig godt. Det synes jeg er kult. Det er masse kjente ansikter her, altså. Jeg ser lista her, det er mange kjente sånne små ting. Jeg visste, jeg hadde ikke sett traileren til filmen, jeg visste at den var rundt hjørnet på Blu-ray og iTunes. Yeah. Men jeg måtte faktisk google den på forhånd for å vite hva den handlet om, for det ville jeg vite at det var om Neil Armstrong, det visste jeg ikke engang. Jeg bare hadde sett at Ryan Gosling holdt på seg astronaut-suit. Ja. Dette var en jævlig bra film. Holy shit. Dette var, dette synes jeg var den hadde den her old school feelingen som jeg liker. Den ikke er sånn moderne nye planlagt, eller jeg vet ikke, det er vanskelig å beskrive, men det er sånn old school, kunne vært laget på 90-tallet, hvis du skjønner hva jeg mener. Føles. Yes. Og naturlig når du har en film hvor mye foregår inne i små rom, gjerne i cockpitter og ting og tang, og in space og på månen, så er det alltid hvordan i helvete kommer det her til å se ut. Og det er it's very good. It's very, very good. Det er mye risting. Og jeg så på filmen med Bowsets etterpå, og det er så god lyd, ass. Og det er så intenst i tider. For det er så mye testing, vet du. Filmen, det er ikke bare liksom første turen til månen, det er jo liksom klimakset. Ja. Det var liksom alt som leder opp, som er liksom ting jeg ikke visste om. For det er mye sånn familiegreier også, ikke da? Sånn familielivet hans og rundt. Det er en sånn fun fact jeg leste, at barna til Neil Armstrong, Mark og Rick, sier at denne filmen portretterer foreldrene deres så bra. Ja. Det er skal jeg quote her, the most accurate portrayal of our father and mother. Så det var kult. Og det var så veldig fokus på de andre familiene og de andre astronautene, for de er jo liksom, de bor i et, på det samme området. Eller samme boligstrøket. Og det var kult å lære om Neil Armstrong, for en badass motherfucker, altså. Legend. Han fløy liksom opp i en jævla jet. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle, en sånn old school jet. Så flyr den opp, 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 opp. Og så tipper den atmosfæren, og er liksom på, over atmosfæren. Så han er i space i denne jetten. Og så skal han jo da falle ned igjen. Men så bouncer han av atmosfæren på vei ut igjen i space. Holy shit. Og så må han liksom bruke sine ingeniørkunnskaper fra, og fysikk og matte for å klare å liksom finne hvordan i helvete kommer jeg meg ned under atmosfæren igjen. Og holy bare sånn, shit. Oh my fucking god. Holy shit. Så det var masse sånne småting. Jeg vet jo at disse astronautene er liksom the perfect human beings, som er gode i alt. Ikke bare må det være optimalt fysisk og psykisk, men du må være smart.
du må ha masse utdanning, du må kunne alt, du må være et alt mulig menneske. Og så er det altså, jeg er veldig fascinert av folk som liksom blir så, du blir helt obsesst på en ting. Og jeg var også nysgjerrig liksom på å se hvordan, for det er jo, det er mange som ville være de første til å dra til månen, ikke sant? Det var også konkurranse med Russland. Ja, ja. Space race. Yes. Og når du da finner ut, ok, nå er det ender opp med at det er disse som skal dra til månen, hvordan, hvem er det som tar første steget ut på månen? Det er liksom, jeg alltid lurer på, hvordan er det ting som dette foregår? Er det stein, saks, papir, eller? Er det det som han gjør? No spoilers. Ja, denne var, det var en veldig, veldig god film. Herregud. Kul. Og jeg visste ingenting om den, det var veldig kult. Ja. Nå har jeg sett to filmer jeg har lyst til nå. Ja, den er nice. Den vil jeg virkelig anbefale. Begge de to er markert som grønt i lista. Og dem så jeg to dager etter hverandre, liksom. Nice. Det var en god uke. Holy shit. Så jeg er veldig glad at jeg skal prøve å fortsette med dette, altså se filmen med en gang. For at det er veldig gøy å ikke vite, ikke ha noe forhånds, eller hatt noen forventninger, eller noen forhånds feelinger da, på hvordan filmen kommer til å være, fordi jeg har lest folk si dette og sånn. Så, og så var jeg en tur i Langehus i Jernia med Marius, og da så vi en film. Herregud da! Og det er en film som Marius han hadde fått anbefalt av en kollega, og jeg ante ikke hva det var, han ante ikke hva det var. Den heter Upgrade. Kom i fjor. Upgrade? Upgrade, ja. Og dagen etter så jeg folk flere Reddit-tråder om denne filmen, og på Twitter-feeden min var det brått folk som hadde sett filmen. Jeg husker om han akkurat har kommet på Blu-ray eller noe sånt, ja. Ikke hørt om den. Nei, ikke heller. Den er liksom satt i, jeg vil si, innen 40-50 år, 30-40 år. Og vi driver med liksom litt sånn self-modification, og biler er veldig moderne, automatisk kjøretøy til kontakt. Og så følger vi en fyr som liker liksom gamle livet da, skru biler og... Ja, old school. Men så blir han lam, og så kommer det en billionær som har lyst til å si at han kan fikse den opp med en liten ting som heter stem, som blir implantert i helt opp i toppen av liksom ryggvirvelen oppe i nakken. Ja. Og så utvider filmen seg fra det. Når jeg så hvordan denne var ratet, jeg så det før vi så filmen, så tenkte jeg, Og så begynte jeg å se filmen, og så kom jeg kanskje en halvtime, for filmen er bare en og en halv time før rulleteksten kommer, veldig kort. Ja. Og etter en halvtime så kjente jeg bare, fuck, den her suger jo pikk. Jeg kunne ikke forstå, han ligger liksom på 67 på metascore av kritikere, og så 7,6 på en del, tenkte jeg bare, hva i all verden? Og så kom første action-scena, og jeg bare ble mindblown. Det er noen kameravinkler og noen sekvenser som skjer som er så jævla fett. Det var så stille. Og så fra det punktet så liksom skjønner jeg liksom hva filmen er. Den grunnen til at den har ratet seg ut, for at det er ikke en veldig bra film, egentlig. Det er en relativt grei story, litt sånn halvveis skuespill. Ganske rett frem hele veien. Men det er noe, han, jeg vet ikke hvem som er cinematograferen her, eller om det er, jeg vet ikke liksom om alt skal legges på directoren, eller om det også skal legges på DP. Jeg vet ikke hvordan dette funker. Men god damn, altså, utrolig mange kule shots her. Men jeg vet liksom ikke om jeg klarer å anbefale. Det er veldig vanskelig. Det er en veldig unik film, fordi at den har så stort potensial til å være så dårlig. Men det er visse ting som gjør filmen så utrolig kul. Og så kom endinga, og så var jeg veldig spent på. Det var 10 minutter igjen av filmen, så tenkte jeg, det kan jo mulig bli en bra ending på dette. Og så kom det en ending, og jeg og Marius bare, nei. Nei, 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 nei. Bare, dette her, det kan ikke gjennom sånn, da ble jeg forbannet, Marius sa, da skruer jeg, da klikker jeg.
Og så brått så bare snudde det, og så skjønte det egentlig hva som hadde skjedd, og så var det så jævlig bra akkurat det jeg hadde lyst på. Gud. Altså, jeg klarer liksom ikke å anbefale den fordi det er en god film. Jeg vil anbefale den fordi at den er veldig unik i den form av at det er en relativt enkel film, ja. Men som gjør visse ting så utrolig bra. Men jeg har aldri hørt om den. Nei, jeg aner ikke hva det er for noe. Ingen kjente skuespiller, ingenting, så... Jo, hovedrollen der er jo relativt kjent. Han kjenner jeg... Jeg kjente den en gang fra... Han er liksom second guy til... Eller ikke han IT-duden, han andre, eller inventeren, men han andre duden til... skurken i Spider-Man Homecoming. For den så vi jo relativt nylig. Så jeg kjente den duden hans derfra. Ok. Ellers så har han vel spilt... flere ting, skal vi se. Han ligner litt på en sånn, ikke en lillebror til Tom Hardy eller noe sånt. I filmen i hvert fall. Mm-hmm. Han har spilt i Prometheus. En masse TV-serier. Ja, det er ikke sånn, han er ikke noe... Det er superkjent. Det her er kanskje første hovedrollen hans. Jøp. Type skuespiller. Jøp. Han ligner veldig på Tom Hardy, synes jeg. Hvis du ser på bildene fra Spider-Man Homecoming da, på IMDb-en, så bare, da ser du Tom Hardy. Skal vi se om jeg vil inn på den, ikke ta den, skal vi si her. Logan Marshall Green. Nå gikk jeg på trailer, det er flott, flott. Shit, shit. Logan Marshall Green. Bildet nummer to på IMDb-en der. Ja, altså, ja. Lillebror som Marley. Bare for første bildet å se at det er litt sånn hint. Det ringer, men så det andre bildet der med skjegg og skalla, ja. Weird. Han som har skrevet regissert filmen heter Lee Wannell. Han har tydeligvis vært her. Han er actor også. Han har spilt Cargo Pilot i Aquaman. Han har regissert... Insidious 3 og denne. Insidious 3, det er en horror mystery thriller, tydeligvis. Ja, ok. Så det er litt sånn, ja. Nei, jeg vet ikke helt, jeg ville ikke lagt den så ut på lista di. Nei, jeg hadde ikke tenkt den etter jeg hørte. Ja, det var sånn det var. Ja, ja. Yes. Det var det han har, vent da. Han har skrevet så 1, 2, 3. Jeg har sett 3 her. Er det noe av det? 1 er jo litt sånn, det er nesten en klassiker. Er det det? Det er faktisk en klassiker innenfor... Ja, det er en klassiker skrekkfilm, ass. Jeg vil ikke kalle det skrekkfilm, men vi kaller det sånn grøsser... Det er ikke skummelt, liksom. Det er bare ekkelt. Ja, kanskje det er. Men, ja. Men, det er ikke jumpscares liksom, det er bare sånn... Nei, det er det ikke, men det er sånn... Det er sånn... Det er så... ja. Så en er bra, ass, herregud. Nei. Jo, jeg har sett halvparten kanskje, og så bare, fuck det her. Og en er det? En er det, ja. Og så har jeg sett hele treeren. Ok. Jeg tror jeg har sett... mange er det? Jeg har sett kanskje 3 eller 4. For i treeren så er det en... Den der maskinen, vet du, som man blir låst inn i. Eller det er en dame eller mann. Alle blir jo låst inn i det. Ja, men så er det sånn som tikker. Sånn vrir først venstre hånda rundt frem til hele beinet bare knekker, ikke sant? Og så tar den andre armen tikk, et tak etter et tak frem til beinet bare stikker ut armen. Og så tar den da ene beinet og så andre beinet, og så begynner den på nakken. Ja, grusomt, altså. Ja. Nå sa jeg den tidlig på ungdomsskolen, da, så det var jo creepy as fuck. Ja, selv. Jeg så det når de kom. Men det var liksom ikke skummelt for skumle filmer. Klarte jeg jo ikke, eller jeg sliter jo fortsatt med å se det, men jeg klarte i hvert fall ikke å se det på den tiden. Nei, det var mer sånn... Så det er mer sånn disgusting. Ja, disgusting. Også sånn spennende, og sånn sjokk. Det er sjokk. Og det er vel en av filmene hvor folk liksom har fyllt opp en vekt ved å, med så og så mange kilo eller noe, da man liksom skjæret av biter av kroppen sin. Ja. Jesus fuck, altså. Det er liksom snufffilmer, egentlig. Der har vi det, det er det jo.
Oh my god. Populære snufffilmer. Ja. Trevlig. Litt news. Ja, har du noen news? Dette er sånn film-slash-spillnyhet som jeg bare synes var så sjokkerende at jeg måtte ta det med. Det lages nå to forskjellige filmer basert på to forskjellige dansespill. Det lages en film basert på Just Dance fra Ubisoft. Ja. Og det lages en film basert på Dance Dance Revolution. Ok, den kan jeg se. Dance Dance Revolution er jo en stor greie, men ikke Just Dance. Hva er Dance Dance Revolution? Det er ikke danse med mattene. Oh, ja. Det er sånn arkadegreier med sånn dansematter. Er det jo Dance Dance Revolution? Ja. Oh, ja. Det make it make sense. Ja, det er jo sånn old OG arcade game. Jeg vet ikke om OG det er, men skal vi se. Ja, 98. Mens okay, det kan jo være kult. Ja, ikke sant? Det er kanskje, jeg vet ikke hvilken type film det er. Just Dance har 120 millioner players. What the fuck? 120 millioner players. Jeg synes jeg leste for litt siden at Minecraft har 120 millioner player, ja. Men hvordan fungerer... Jeg har aldri spilt Just Dance, men er det kamera du har da? Eller er det... Ja, kamera som ikke er inkludert i Xbox lenger. Ja. Jeg tror det, men det er vel på PlayStation også med kamera der da. Så du må ha... Du må ha kamera. Kamera. Men jeg husker jo, jeg spilte jo et sånt spill på... Dansespill på... PlayStation 2... iToy da? iToy, ja. Ja, ja. Jupp. Så det er jo samme greie da. Ja. Vil jeg tro? Ja, det er jo at den tar bevegelsene. Men, 120 millioner spillere. Mens Dance Dance Revolution er en dansmatte som er sånn her at du treffer opp, ned, venstre, høyre med beina dine. That's it. Konamis Dance Dance Revolution. Du har sett sånne før? Okay. Ja. Vi har jo blitt enige om at det høres fett ut. Ja. Jupp. I search the film is a good fit for Sony, which told Engadget during CSS 2019 that it wants content that works across its gaming, 4K TV, mobile and movie platforms. Det var liksom... Jeg visste ikke at Just Dance var så populært. Men alle Ubisoft på E3 så alltid starter med Just Dance. Og det er så grusomt! Det er helt jævlig. Nå skjønner jeg hvorfor de gjør det. Ja, men jeg skjønner enda ikke hvem faen er det sånn. Barn? Barn og college-studenter. Ja, og familier. Nei. Skal dere kjøpte jo Guitar Hero da? Er det mye brukt, eller? Ja. Kom og spille gitar, så må jeg neste gang du er her. Neste gang du er her, så skal jeg spille til Guitar Hero. Vil du spille ekte gitar? Det har jeg ikke. Ellers så kom det en teaser-trailer til Spider-Man hos Entertainment, så står det Spiser-Man. Spiser-Man, ja. Spider-Man Far From Home. Ja. Det kom to forskjellige. Det var en sånn europeisk som hadde en annen åpningsscene. Ok, det gjør at jeg faktisk ikke har sett da. Jeg så det. Den ene europeisk åpningsscene, så skal han ha baggage-check på flyplassen. Og så har han en banan som tydeligvis ikke er med, og så når hun... Agenten åpner kofferten, så ligger den mannen oppe på Spider-Man-kostymen, og han blir jo livredd, ikke sant? Men hun vet jo faen ikke hvem Spider-Man er. Så de drar til... De er liksom på Europa-tur, så jeg vet ikke akkurat hvor den ser deg, om det er London eller... Er det noe? Det er sikkert, sure. Ja, jeg så også den trær. Men ikke det, jeg tenker også den, men den andre. Folk ble pissed fordi at... Nå vet vi at Spider-Man... Overlever, men det er bare sånn... Filmene er jo annonsert for lenge siden. Ja. Og så var det litt som å si, kanskje skjer før Endgame? Og så kom det bare, ble det bekreftet fra Marvel eller hvem det var, som at det foregår etter Endgame. Men jeg skjønner jo, hva faen skal de gjøre? De må jo markedsføre filmen.
Og så har jeg liksom, du vet jo at det blir en relativt happy ending uansett. Jeg bare lurer på, hvordan? Altså, hvem, noen må offre seg, noen må dø. Av disse hovedfolka, så lurer jeg så fælt på hvem det er. Det tyder jo på Captain America. Og jeg håper Iron Man. Jeg håper egentlig Iron Man også. Captain, Chris Evans har vært så tydelig på, ja, han så kan bløffe som faen, da. Men, så er det veldig tydelig på at han er ferdig. Han hadde lyst til å være ferdig lenge også. Ja, men var det den OG Avengers-gjengen? Altså, jeg føler at de er ferdige nå. Nå er det en ny gjeng. Det er liksom... Ja. Mm. Men jeg tror det allerede er ny Thor-film i planene. Ja. Tror jeg leste det. Men det er bare sånn rykter da. Ja. Det er ingen som har fått en nummer 4-film, så det... Thor fortjener det, altså. Ja. Eller, nei. Hvis det blir en ny annerledes film, så vil jeg, ja takk. Men for Thor har liksom den beste, eller Guardians of Thor har de beste mulighetene til å lage annerledes filmer, for at du kan bare plassere dem hvor faen du vil. Ja, for Thor har jo forskjellige realms han kan bare dra til. Og, kan du hva faen vil? Ja, og Guardians har jo for planeter og universer og alt mulig rart. Jøp. Så det eneste som er begrenset er alt som foregår på Earth. Ja, eller New York da, for å ta det virkelig spesielt. Ja, Doctor Strange der, Spider-Man, New York, Hong Kong eller London. Ja, that's it. Det er de tre byene som finnes. For gamle kanalene så er det liksom, det er USA, og så er det Europa, og så er det de borti der. Ja, og London er jo liksom, London er Europa. Ja, capital of Europe. Brexit. Fortsatt. Men Far From Home, tror jeg det er. Den ser nice ut. Ja. Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å konsentrere meg om noe annet enn Endgame, ja. Ja. Eller Captain Marvel da, selvfølgelig. Ja, den er vel... fuck, er det da først? Yep. Så Endgame, og så den her. Så... Ja, alt dette Endgame, det gidder jeg ikke tenkt på enda. Herregud, oh fucking ja. Cares. Og så er det sånn uvisst, det er det Guardians 3. Nei. Ja, sikkert om 3 år eller noe. Men det var kult å se et nytt ansikt dukke opp i Marvel-universet. Ja, Jake. Det var for meg fett. Elsker han. Jeg alltid lurt på, etter jeg så på Twitter at han skulle spille... Eller han lastet opp den videoen hvor han leser Spider-Man-comicen. Mm. Om liksom... Er det Mysterio han heter? Ja. Om han skulle ha på seg den der store glassbolla. Det ser nesten sånn ut da. Ja, det er en glassbolle. Det er sånn der... Så, vet ikke, jeg kan egentlig ikke så mye om den karakteren. Bare, det er en av de som jeg kjenner igjen. Ja, det er den ikoniske villensa til Spider-Man. Jep. Vet ikke hvorfor jeg kjenner den igjen, men... Jeg har sett mye av den Spider-Man-tegneserien som gikk på... Jeg har ikke sett den dritt. Åja, oh, ok. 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 Jeg hadde ikke noe god barn-TV, vet du. Stemmer det, da hadde den... Lokal-TV på tanter. Forferdelig barndom, du. Så kom det en trailer til John Wick 3. Ja, forresten, jeg har helt glemt å sende deg trailer denne uka her. Jeg kom på den, jeg gikk gjennom linker. Jeg har ikke fått noe, så det er my bad. Men John Wick 3 heter John Wick 3 Parabellum. Jeg har sett den traileren, sorry. Nice. Det så jeg på Reddit. Looks good, looks John Wick. Ja, John Wick, being John Wick. Og så med en sjefer da, og Halle Berry, hallo. Ja, det var ikke to sjefere. Brått. Ja, to sjefere. Brått. Så, nei, jeg bare gleder meg. Hallo. Jeg tror brått kommer jeg til å se en eller annen toeren igjen før den. Jeg har sett dem twice allerede. Jeg så dem jo her i, før jul en lang gang. Ja, god film, altså. Ja, det er noe av det bedre. Jeg tror jeg så John Wick 2 twice i fjor. Jeg tror jeg Marius catchet når han gikk på TV, brått. Det er noen bedre actionfilmer vi har hatt nå de siste 10 årene. Ja, det er gjennomført, ass. Liksom, no messing around. Mm-hmm. Og så er en trailer som nesten gjerne på en gang å snakke om, siden jeg ikke har lenge an til det, hvis ikke du har sett den, som heter The Man Who Killed Hitler and Then The Bigfoot, starring Sam Elliott. La meg si det igjen.
The Man Who Killed Hitler and then The Bigfoot. La meg lese litt der. A legendary American war veteran is recruited to hunt a mystical creature. Huh. Så jeg vil jo gjette på at Sam Elliott er en veteran som har drept Hitler, og så blir han recruited til å jakte på Bigfoot. Ja. Jeg så Trallard. Looking good? Looks... Weird? Ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Nei. Mm. Det er Sam Elliott i en film som heter The Man Who Killed Hitler and Then the Bigfoot. Som er på 1 time og 38 minutter. Så jeg kommer til å se den. Men I don't know. Looks fucking weird. Jeg må bare sjekke han regissøren her. Robert D. Krzykowski. Ja, han er første director i filmen hans. Sure. Ja. Den har vunnet en award allerede. What? Winner Jury Award, Heart of Gold Award, Excellence in Storytelling. Good. Fra Nevada City Film Festival. Men jeg vil anbefale å bare sjekke ut traileren. Ja, den måtte sjekkes. Han blir så forelsket i sammenlig etter The Ranch. Ashton Kutcher. Så har Uncharted-filmen fått en ny regissør. Hvorfor kan han ikke bare gi opp hele greiene? Det er Dan Trachtenberg. Han har regissert 10 Cloverfield Lane, blant annet. Som er en kul film. Ok. Så, ja, vi får se hvor lenge han blir da, før han lever. Tom Holland har faktisk sagt, eller holdt på en stund, at han faktisk fortsatt skal spille i filmen, så vi får se da. Men jeg er veldig skeptisk på om det blir noe. Det har jo, man har jo prøvd i så mange år. Han er jo alt for ung. Ja, men det blir sikkert en ung... Ja. Nei, jeg kan jo ingenting du, om... Du kan jo ingenting om dette. Nei, så, Jeg får holde kjeft. Jeg vil jo ikke se en film som omhandler det som har skjedd i spillet, det er jo på trynet. Ja, det er sant. Hvis du kan både lede opp til første spillet og ta inn den på en måte, så er det sikkert bra. Ja, eller bare gi en ung... En ung... Young Nathan Drake. Yes. Works for me. True. Kule spill, Torke. Jeg har det i hylla her, som du har på lån her, som jeg skal spille snart. Det er kanskje noe av det særeste du og Henrik har sagt til meg på den tida. For begrunnelsen deres, for dere hatet denne spillserien av liksom, I don't know why. Jeg vet ikke hvor dere fikk det fra, men greia deres var liksom at det er third person shooter. Ja, altså, det er flere grunner. Det ene er jo den at det var... Jeg var så inn i en heavy periode med first-person shooters, så alt annet sykt fikk. Så det var en grunn. Og så det andre er at den overnaturlige biten, som bare... Men visste du om det fra starten, da? Jeg spilte demon. Var det overnaturlig ting i demon? Ja, ja. Det er sånn Indiana Jones. Jeg hater jo Indiana Jones også. Jeg har aldri sett dem. Ja, ok. Ingen av dem. Var det ikke? Nope. Ja. Ja, i hvert fall det er også sånn type opplegging at du... Fordi det morsomste var når du spilte Tomb Raider, så tenkte jeg bare, her har vi den. Dette er beste argumentet jeg har, for at Tomb Raider er, det er nøyaktig det samme. Men det er OG. Det er nøyaktig det samme. Ja, men det er Lara Croft. Det er OG. It's the same exact shit. Ja, men derfor skal jeg prøve. For Uncharted er sånn, alt er normalt frem til siste 10%. Ja, så... Men det er også det jeg ikke liker så mye med Lara Croft. Det er overnaturlig biten at det er så mye rart. Men, sånn... Vet du hva? Jeg synes det er så bullshit å høre argumenter fra folk som sier, å, den filmen er sykert pikk, ass. Jeg har ikke støtt den, da. Sånn... Men jeg har spilt Demon. Ja. Hvor mange år siden er det du spilte Demon, Torker? Og jeg har faktisk... Torker? Jeg har tatt siste boss til to år. Hvor lenge er det siden du spilte Demon? Jeg skal prøve på nytt, og så gi en better chance. Så, nå har du dem remastered, da. Ja, er det der, remastered og alt mulig. Yep.
Skal jeg ta med fireren til deg neste gang, hvis jeg husker. Ja, jeg kan først runde de tre først, da, og så kan du... Det er ikke så lange spill, heller. Og de tre, eller et fireren? Alle. Ok. Hvor langt er jeg igjen? Da, ok. How long to beat? Yndlingsjobben, viser det. Jeg husker jeg runda alle tre, jeg platinum alle tre remastered spillene i løpet av påska 2015. Ikke lenger, nei. 8,5 time. Main story. 17 timer Gammelt ut. completionist. Ja, men ja, Er det det er action en spill. av de første spillene til PS3? Nei, det kommer sikkert 1 eller 2 år etter PS3-launchen. Oh, ja. For Tror ikke det det er jo en var... annen greie som hvor jeg sliter, eller kan forstå litt på hvorfor dere var så weirde med dette, er at jeg spilte jo ikke så Jeg har jo hatt liksom PlayStation 1, PlayStation 2 og Xbox 360 opp igjennom og spilt mye spill. Men jeg var jo ikke så hardcore inn liksom hvilke spill som er ute. Det er mer sånn det som var på demo på Space World, hvis du skjønner Ja. hva jeg mener. Så liksom det første sånn store spillet jeg spilte, var vel brått Far Cry 2 på Xbox. Ja, helvete, det var elendig. Nei, det var fett! Nei. Og det var jo de beste grafikkene jeg hadde sett på flammer. Jeg husker jeg var mindblown på de flammene. Men jeg husker det var en Best er jævla running simulator, altså. vanneffektene. Det er det beste. Hvis du sjekker et bra spill, så må du sjekke alltid vanneffektene. Gå og se det i vannet. Altså, det er heftig. Men ja, så dere spilte jo mye weird. Bare allerede på PS2, det gjorde ikke jeg. Nei. Men jeg har spilt mest first person. Det er det at det var en sånn cover shooter i third person Metal som var Gear sånn. Solid, er det third person shooter? Er det third person? Er det ikke Ja, men det er ikke det? Right. Det For det er det argumentet som du kommer som har blitt stuck in my head i alle disse åra. er ikke ja. Og det Men er kanskje det dårligste argumentet jeg har hørt. altså, Metal Gear er både third person og first person, og det er ikke sånn, det er ikke den type skyting, hvis du skjønner. Altså, hvor bra dialog det er i Uncharted, det er ridiculous. Ja, Det er så jeg bra skal dialog, og karakteren Sully. Jeg skal Det er morsomt. Vi har jo egentlig diskutert Uncharted liksom så mye, men det er liksom Jeg kan huske du liksom dissa meg for at jeg gamet på Xbox, og fikk meg over på PlayStation. Så helt til liksom, jeg ble kjent med, så har Uncharted vært en greie. At jeg har spilt Uncharted, men ikke du. Av en eller annen grunn. Ja, Måtte det snakke med var Patrick om Uncharted, Jesus Christ, stakkars deg. ja. Ja, jeg skal game det Nice. snart. Og så jeg en trailer til en film som heter High Life. Det er en film med Robert Pattinson. Ja. Skrevet og regissert av Claire Denis. Claire Denis er ei dame som har regissert masse franske greier, ser det ut som. Ohohoho. Skrevet ting. Jeg kjenner ikke noen ting, ja. Tralleren viser karakteren til Road Pattinson og en liten baby. Eller si et år gammel baby. Som er på en Jeg vil kalle det en container i deep space. Okay. Ja. And it looked weird. Men den har tydeligvis vært på mye filmfestivaler og veldig høyt prisa på filmfestivaler, som kan bety en av to ting. Men det er som regel det at kritikerne elsker den. Jeg hadde stående applaus i 5 minutter. Jeg var sånn, å, sugepikk. A Star Is Born fikk, hva var det jeg leste, 8 minutter stående applaus. Jeg skjønner ikke den stående applausen. Hvem er det som gidder å stå der og Dette klappe? det er sånn Nei, slutt. tradisjoner. Det er sånn det er en it's a thing. Ja. Du ser først gjennom hele lulleteksten, og så klapper man i 10 minutter. Jeg er sånn, fuck off. Lyst til å høre Casey snakke mer om Cannes, for han har jo vært der flere ganger.
presentert egen film der da. Jeg skulle gjerne like å høre mer om det. Mm. Vi får invitere dem på podcasten. Ja, this is an open neste. Invitation to Casey Neistat. Hello, Mr. Neistat. Please come on siste 168. Yes. Yes. Og så leste jeg at Christopher McQuarrie, det er han som har regissert Mission Impossible Fallout. Han skal nå få lov til å regissere back-to-back oppfølgere til Fallout. De skal spille inn to nye Mission Impossible-filmer back-to-back. De kommer i 2020 og kommer i 2021 og 2022. Ja. Og det er fordi at de ikke skal krasje med Top Gun, Maverick. Ja, yes. Så, fett! Jeg synes Fallout var den beste Mission Impossible-filmen. Ikke den mest klassiske, for at det går jo ikke, fordi at den er jo så ny. For at, jeg vet ikke, Mission Impossible 2 for meg kanskje er sånn skikkelig klassiker. Ja. Men fy faen det bra Fallout var. Så go ahead, for min del. Kult å skytte back to back. Yes. Er det mer nyheter? Nei. Nei, nei. Litt serie da. Yep. En ting jeg glemte det siste gang var å gi en liten recap på Shameless. Ja. For da har du endelig sett episodene. Har jeg sett ferdig sesong 5. Og nå er jeg ikke halvveis, men jeg er godt i gang i sesong 6. Da har du sett mine favorittepisoder, da. Men jeg husker på hva... Ok, for i sesong 5, da. Med Frank. Så... Det er på slutten. Så møter du en dame. Yes. Som har kreft. Ikke bare det, men han, liksom, han blir innlagt på legevakta, ja. Som han har blitt gjort 1000 ganger før. Ja, for han ble skutt i armen av Sammy. Ja, something, det... something. Ja, ja, ja. Sammy, Jesus fuck. Hun var skjøyt, hun var gæren. Men ja, møter hun også liksom. Bare går jo. Og så begynner han å prate med henne på utsida. Så bare, den historien som går over to episoder der. Det er flere enn to, det er jo halvløpssesongen nesten. Ah, ja, såpass mye, ok. Det var lenge, ja, kanskje ikke så lenge. Men nå er fire episoder da, fem det, jeg synes det var så bra. Det var så vakkert. Mm. Ja, det var bra. Den, og den fucking liaison gjennom de siste ukene, eller hvor lenge det var av sitt liv. Ja. Og var... fucking Frank fikk, han fortjener ikke det helt tatt, men det er jo liksom hele serien. Ja. At han fikk lov å møte den engeren her, og leve mot Jesus fuck, altså. Det var... Det beste jeg har sett i Shameless. Det var så deilig. Dra ut til Costa Rica eller faen her, og leve på stranda og koser seg. Så bare en morgen så har hun svømt ut. Ja. Men bare det liksom som du holder på med hjemme, både på langs togbanen der, og så skyter crack og liksom ting og ting, og så ligger hun med, og så kommer familien hjem til henne. Oh, herlig. Herlig den der, ass. Jævla Frank, altså, tjener ikke en dritt da. Ja, men så kult. Da fikk du endelig sett det. Ja, det var bra. Resten av gjengen da, Fiona hadde jo gifta seg, og så kom Steve, og så dro Steve, og så ble det pause i... Hæ? Jimmy Steve. Ja, Jimmy, ja, fuck, heter han. Det kan du kalle Jimmy Steve, ja. Altså, du vet et navn til. Nå sa til Jepsen. Ja, fuck, stemmer det. Da er det et annet navn der. Ja, hun dama der. Ja. Det er jo fra Netflix sci-fi med svensken. Altered Carbon? Yes. Ja, det er hun, ja. Yep. Sant, ja. Det er det, vet du. Ja, så er det litt sånn stopp i det forholdet med han Gus.
Og så var det frem til, for da hadde han på turné, Jeff og så... var han og gifta seg med... Ja, bassisten. Ja. Så kom han tilbake etter hvert, så ble det noen stopp, for det var mye annet grei, og så er det jo plutselig med han Sean, han kafé-fyr, eller ja, restaurant-fyr. Ja. Åh! Er ikke det sesongfinalen? Ja, det er det som... Husker jeg ikke hva som er hvor her nå. Nei, for nå bare... Passer meg litt. Ja, ja nei, det var sammen... ja, nå ja. Og så med han... Ian er jo ute og kjører med en bipolar, og... Han ble jo tatt inn til militær fengsel på grunn av Sammy. Og så kom han etter hvert ut og dro med... Ja, og så dro med Monica. Kan jeg ikke tro at noen av de andre var barna til Frank, men Sammy tror jeg på. Ja, ja, ja. Faen, så jævlig. Fy faen. Jeg drørte med Monica, men så skjønner jeg etter hvert at jeg kanskje ikke lurt større tilbake til hjem. Men så er det jo en liten break-up med han og... Han du aldri husker navnet på. Fy faen ikke navnet på han, så det er helt sykt. Hva er jævlig gang? Hva ser jeg skulle nå? Mickey. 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 Ja, en liten breakup der. Så er det liksom frem og tilbake med hva han skal gjøre. Han har litt drann jobb på restauranten, men så går ikke det så veldig bra. Og så har han litt vaktmester hos Slip på college der. Jeg vet ikke, ja, der han er nå, ish. Nå har du møtt noen firefighters, så det er ikke det, er det som jeg har sett med han nå. Så der er han. Det var det. Ja. Slip er på university. Hardt liv, ass. Hardt liv. Der hun professor, vet du hva, ja. Og mjølka selv. Ja. Vet du hva? Jeg husker ikke. Nei. Jesus fuck, ass. Ja. Siste der var at hun der eksen hans går gjennom mobilen hans, og så sender ut et bilde av hun, som han har tatt. Så det er siste, det er han der. Er det en person som jeg kan liksom se enda opp i en sånn situasjon, så er det karakteren Lip. Carl, han og han feite sønnen til Sammy, dem han har jo inn i juvie. Åh, stemmer det. For Carl planta jo masse drugs på Fatty Chucky. Det var mye også. Ja, ja. Og selvfølgelig Frank da, som har tipset opp snuten om den kiden her, fordi han var bare hevn på Sammy. Oh my god, for en fucking family. Så dem havner jo i juvie. Chucky får, eller Sammy bare fikser en liten tatuering på den. Kjapp, sånn. En liten kjapp tatuering, ja. Yes. Litt hakekors. Midt i panna. Carl ble jo gangster as fuck. Han har alltid vært gangster as fuck. Ja, men nå ble han skikkelig, ja, han kom ut, og så er han cornrows og alt mulig. White boy Carl er ikke en chanter når han drar ut. Ja, det er sant da. Ja, så nå er han noen gangster. Han har med seg Nick, hva er det han heter? Han er brother from another mother. Han som er type 30 år. Noe sånt, ja. Som vil ha en sykkel. Som sykler rundt. Lord. Og så selger han våpen på skolen. Alle lærerne vil ha våpen. The fucking Gallagher, altså. Ja. Så driver han og prøver seg på Dominic. Ja. Jeg kommer til å si det hver gang, så lenge vi snakker om Shameless. Ja. Jeg tror ikke det er en annen serie som kan klare å vise så mye tullete ting. Mm-hmm. Fordi at karakterene er så godt bygget opp. Ja, ja. Så de kan gjøre hva de vil. Ja. Det funker oss, herregud. Og de gjør det. Ja. Kev og vi hadde litt sånn breakup der vi flytta jo bare opp
over Alibi. Og så flyttet jo russeren inn hos Kev. Så hun flyttet ut fra Mickey. Så hun var house... Hva var det så fin på det, vet du? Faen, sa hva? Wifely duties. Ja, det var det. Wifely duties, eh? I cook, I clean. Wifely duties. Kev, altså. Åh, det er hardt. Jep. Begge to fikk jo omgang med det. Yes. Siste, vet du, de kom... Endelig... Ja, jo, Kev... Ja, Lip tenkte penger. Så Kev dro på college. Og ble... The Rape Walker. Ja, det er... Jeg tror det er liksom rett før det ordet. Eller det ikke hadde vært lov å si lenger. Ja. The men, Rape Walker. Nei, jeg skjønner for eksempel ikke at det er Rape Walker. Den er spesiell, ass. Skal jeg si, ja, skydde mot rapes. Sure. Bra ord. Men han kommer tilbake til Wii etterhvert, og ja. Siste med dem er at de tar inn en hev med barnesoldater. På grunn av mora, gjennom Bible studies og sånt. Ja, sure. Og hele Gallagher's har jo blitt evikta. Man fikk et notice. Og så skulle de prøve å skrape seg penger og kjøpe huset, men det gikk ikke. Så den siste nå er at de ble kastet ut. Så Fiona og Carl... Nei, Fiona og Liam. For da er hun inn sammen med Sean. Åh, oh. Ja, fan, Debbie, jeg har sikkert glemt Debbie. Jeg er det ikke sånn som blir opp til Heavy Rain? Ja, Sean. Sean. Press X to Sean. Jeg tror jeg faktisk fikk med en remastered Heavy Rain til PS4 når jeg kjøpte Detroit Become Human på tilbudet i jula. Ja, jeg har sikkert pakket det. Det så jeg på Reddit. Reddit hadde som post $40 for enten Detroit, eller $40 for Detroit, Heavy Rain og Beyond. Eller $40 for Beyond. Beyond Two Souls? Ja, Beyond, ja. Eller $40 for Beyond og Heavy Rain. Det var sånn, what the fuck? Ha, og det var jo samme, samme region da? Ja. Det var tre forskjellige bundles da, men alt kostet $40, og alle... Nei, det var så weird. Merkelig. Debbie er preggers. Han kjæresten beila til Florida uten å si så mye. Ja. Han spanjolen. Ja. Fiona prøver å overtale å ta abort. Det går ikke. Fiona er også preggers forresten. Ja. Hun har planlagt å ta abort. Prøver å få masse Debbie. Debbie har ønsket å ta barn ever. Siden ja, vi ble kjent med henne i første sesong. Ja, hun når var, hun var barn. Ja. Hun tok vare på alle denne barna. Yep. Debbie er jo da nå nanny for en cancer-dame og familien hennes. Og, ja. Som Frank har vært da. For Frank er jo nå cancer-conna... Hva heter det? Ja. Hva kaller han seg? Consuliers. Consuliers. Ja. Så han prøver å bli... Ja, tjede penger på cancer people. Yep. Først hadde en sånn ja, sambrud i episode 2 med, på grunn av cancer dama. Hva heter hun da? Heto? Don't remember. Jeg husker alt annet for henne. Ja. For en nydelig historie. Ja, men nå er det sånn, nå er det tilbake til Franken, sånn, nå skal tjene penger på grunn av cancer for folk. Så han finner jo dama her, da. Ja. Så... Det er vel alle folka. Fantastisk. Nei, it's good. It's so good. Jeg så nyeste episoden av Shameless som kom i dag. Ja. It's good. Bare sånn for å skyte inn. Nice. Det, nå er det jo ikke så mange episoder igjen før Fiona blir borte, så jeg... Hva faen skriver man? Fuck. Må jo skrive ut på en eller annen måte, og jeg er veldig... Gruer meg veldig. Ja, påkjørt og dør.
Nei, jeg vil jo ikke. Det er for dumt. Det er for gammelt. Ja. For gammeldags. Så jeg kan ikke helt se hvordan det kan gjøres. Det kommer til å gå nedover fra det punktet. Det kan jo ikke skje noe annet. Nei, det kan ikke være noen erstatter ellers. Det må bare på en måte fortsette uten noe. Det blir vanskelig, ass. Men de kan gi seg. La det gå, de har sikkert en sesong til planlagt allerede. Men ta så stopp da. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor de skal fortsette når. Nå ga seg midt i ut, eller noe ga seg. De ble gjennom dette mens den sesongen gikk. Ja. Nei, delt i to, som ikke har skjedd før. Åja, oh, ok. Det har vært pause siden nice. Oktober, november eller noe. Ja. Good. Ja. Ja. Boom, boom! Fuck, det er glemt å skrive da. Nine, det er glemt å skrive. Boom, boom! Ja, nine. Merker du at det er annerledes denne sesongen her? Ja. Altså, jeg merker til og med at setet er mye lysere. Ja, det er litt sånn annen feeling, men filmen er stritbra. Ja, det er en veldig annen feeling, altså. Denne episoden fikk jo en fucking bleep. Ja, fuck, det tenkte jeg ikke over. Yep. Og her var det jo tilbakeblikk til et par av The folk, OG da. Hitchcock & Scully. Oh yes, det var bra det. Fuck, det var bra, ass. Det var en god episode. Men jeg visste når jeg sa det i starten av hvordan det ville ende, og det var hvordan de ble feite. Hvordan de ble feite, hvordan de breaka, liksom. Visste det kom. Thanks. Men det var en gjennomført episode, ass. Jeg så det, den kallet det twisten på slutten, faktisk ikke komme. Ja. Ja, ja. Old school med sånn 80-tals. Eller 70-tals? Nei, hva faen da? Hva ble det? Hva sa du på? Ja. Jævla lille tiny office kitchen war. Downstairs people. Downstairs people, ja. God damn downstairs people. Jævla creepy vanen. Åh, fy faen. Hva tar du da? Holdt med å skulle bli intervjuet. Intervjuet. Som ikke ble noe. Ja. Ja, det er bra. Bra episode. Good. Nice. Looking forward to this season. Yep. Sett ferdig resten av Bodyguard. Ja. Bra serie. Det var en tens avslutning også. Jeg var så spent på liksom hvordan kan de, hvor langt kan de dra dette, liksom. Så det ble jo dratt jævlig langt. Men jeg synes denne slutten var litt sånn rar. Ja, den maker ikke helt sens. Nei. Men jeg satt og svettet, ass. Ja. Det var tens. Men det jeg har, spørsmålet er hvor der terroristdama. Sånn, hvorfor bare plutselig ut av det blå, bare, nei, jeg gjorde alt plutselig skal si det, liksom. Jeg skjønner ikke. Ja, men nei. Se hvor lenge jeg klarte å lure det. Nei, jeg kjøper ikke den. Men prøvde du ikke å pushe blamen? Nei, det var bare. Var det sånn? Siste, fordi han, David Budd, han eneste som er at han kommer på. Budd. Han kommer på den eneste andre personen som visste hvor barna deres gikk på skolen, eller om han barna hans, et eller annet greier da, var hun her da. Så da var det nyttig avhør med hun og terroristdama, og så bare stiller et spørsmål om barna hans, og så bare smiler og lurt, og så ja, det var meg, og så bare bør det da. Det var vel fordi at da skjønte hun hvor det skulle gå. Vet du hva faen, ja. Nei, og så skjønner jeg ikke helt hvordan den karakteren hennes fungerer egentlig, fordi hun 1. oktober-greien ved at hun skulle være på toget og skulle bombe seg selv, var hun på et store røde tråden gjennom, var vel egentlig at hun prøvde alltid å finne ut hvem er det som har laget disse bombevestene. Ja. Og det var jo hun. Ja, det var hun. Hun lagde bombevester, hun var egentlig klar på å drepe seg selv. Og så ble hun på et tatt, og hun døde jo ikke da. Hun ble tatt, og satt i varefengsla. Men så skjønner jeg ikke hvordan
hun hadde vært med og med på attentat og drepe hun Home Secretary, hvordan det har på en måte, hvordan hun har fått vite alt det der eller noe sånt. Hun sitter i fengsel og er terroristdama her. Nå sitter hun sånn, kall det har vært litt beskyttet da. Ja. Så har sikkert ikke har fått tatt noen telefoner eller noe da. Ja, det var så sylten at også, på en måte hennes karakter var liksom på en måte masterminden. Den var sånn, nei, den følte jeg ikke, altså. Jeg husker ikke feelingen for forslutningen, det begynner å bli en stund siden. For hun bare sier liksom sånn at ja, hun liksom hadde planlagt det her sammen med den der organiserte krim, ja, krim, ja, faen da. Den krim... Det var ikke sånn at liksom alle planene var bare lagt på forhånd? Det virket ikke sånn heller, sånn, for da skjønner jeg ikke hvorfor hun skulle sprenge seg selv ut på toget, men hun var tydeligvis masterminden og sånn, og laget bombene og liksom var med på å target, og visste jo alt sånn informasjon om den kriminelle gjengen som skulle drepe deg. Nei, det var rar. Sånn, skjønte ikke helt. Ja. Nei. Jeg husker ikke helt følelsen jeg har satt med Star Wars. Jeg bare husker at det jeg husker mest alle de intense tingene. Alle de intense scenene hele veien. Og så Star Wars er det jo en typisk BBC miniserie da. Det er liksom begrenset hvor dypt de klarer å dra det. Ja, jeg synes det var bra med den Det er sånn siste sesongen av Sherlock. Ja. Den har jo utrolig mange kule scener, spesielt når det ikke er noe glass mellom mye sånne ting. Men selve sesongen i seg selv synes jeg egentlig ikke var sånn superbra. Jeg skjønte det ikke helt egentlig. Den ble for komplisert igjen. Ja, altså jeg klarer ikke helt å tenke tilbake på. Jeg klarer ikke å plassere alt som skjedde en gang. Det var mye weird på slutten her. Ja, nei, men med Bodyguard så var det sånn, jeg skjønner at det, som de politiske, det var med at det var noe på den iPaden hennes, så var det liksom noe gøy med han statsministeren, at det var noe der, så det var det de prøvde å få tak i det greiene der, og at det var den organiserte gjengen som på en måte hadde sprengt over lufta med hjelp av bombene til den terroristgjengen. Men da var den tie-upen sånn at de forklarte det bare dårlig. Og hadde det sånn veldig lett at det var jeg og det lå en god dame. Ja. Som ikke helt made no sense. Ja. Ja, ja. Jeg bare håper det ikke blir noe sesong 2, fordi at den ble så populær på Netflix. Ja. Det er en sånn ny serie som Jørgen har befalt meg, og som jeg har sett er en av de mest populære tingene i det siste. Netflix har brått begynt å slippe litt om hva som er populært. Og den serien som kom forrige uke eller to uker siden, som heter You. Ja, den ligger alltid på toppen på Netflix. Som er litt sånn hva heter den filmen med Crazy Lady som drar til Hollywood for å stalke Instagram-stjerna? Som du anfalt meg med så. Hva heter det da? Ingrid Goes West. Yes. Og den er liksom samme greia som The Talented Mr. Ripley, som er en jævlig bra film. Shit, nå glemte jeg hva jeg begynte på. Hvorfor jeg ledde opp You, vet ikke jeg. Ja, at You er en sånn type serie. Ja. Men You gikk på linjær TV på en eller annen stasjon i USA. Men han ble nesten ikke sett. Og så kjøpte Netflix rettighetene så de kunne sende det, og så bare eksploderte den jo på Netflix. Så det er mye diskusjoner rundt hvorfor i all verden funket det så jævlig bra på Netflix, mens på linjær TV var det nesten ingen som fikk det med seg. Exposure. For Bodyguard var jo huge før den kom på Netflix. Ja, det var vel en av de mest tette BBC-seriene. Nei, nei, den mest tette. Ever.
Det er sykt, altså. Og så hvordan det økte fra første til andre episode. Jeg husker jeg hadde en eller annen nyhet om det i podcasten. Ja. Men fra første til andre episode så bare doblet det seg, eller noe sånn helt brutalt. Det bare skjøt i været. Det er ikke så rart da, men den første scenen er bare i serien på toget. Det er så intens, ja, altså. Ja, det er intens. Jesus. Well done. But. Og mom. Oh, you're right, Eskipa. Oh my god. Sett noe mer? Nei. Jeg så The Grand Tour, som kom begynte i går. Fuck, hvor det startet? Begynte i går. Nice. Eller på fredag, lurer jeg på, brått. Mulig, ja. Lørdag. Ja, men vår er jo... Ah, ja. Yes, ja. Kom på fredag. Ja, ja, sure. Den var nice. De har kuttet celebrity guest-segmentet. Good. Og de markerte det da, som jeg synes var fett. Ok, greit. Det startet med selvfølgelig tre muscle cars i USA. Ja. Bare liksom storyen. Og så tester de, eller Clarkson tester nye McLaren-bilen, den som har vinduet i døra. Jeg skal nå sette den. Jeg tror den har forhåndsbestilt den. Eller fått lov til å forhåndsbestilt den. Vinduet i døra? Ok. Jeg synes du kan se beina gjennom. Ja. Kult. Den ser fucking ridiculous ut. Og det var som når jeg så Aston Martin Vulcan på The Grand Tour, så blowa det my mind i den formen at jeg trodde ikke jeg var så interessert i bilen, for jeg så den bilen, og så bare en av de få gangene var liksom, det er som det, sånn som vi snakket om før podcasten, når jeg leste East of Eden, så skjønte jeg hvorfor folk liker å lese bøker. Ja. Og når jeg så Aston Martin Vulcan på skjermen, så skjønner jeg hvorfor folk kan bli så passionate for biler. For jeg bare, jeg forelsket meg. Ja. Og ikke at jeg forelsket meg i spesielt utseende til McLaren. Det ser jo fett ut, men jeg vet ikke, han så litt rekkebillig ut. Men hva den er laget for, og hvordan han oppfører seg, hvordan Clarkson snakker om den. Clarkson blir uvel av å kjøre inn. Og hvordan den presterer, og at den er road legal, var bare... Det var weird, ass. Det var bra gjennomført. Men nei, kul episode. Kult at det bare... Alt er bra, da, herregud. Alt har vært bra. Ja, jeg ser det på uka. Eneste som liksom første sesongen så hadde jo et grusomt celebrity-segment. Det var jo litt jævlig. Har ikke begge sesongene vært da? Andre året så ble det jo litt bedre med at vi faktisk fikk møte kjendisene, og så at de ble sammen mot hverandre. Det var jo mye mer interessant enn det første sesong. For da var det bare sånn tull at de døde. Ja, sant det. Sånn var det. Mens nå så har de bare slashet det, og så... Hun sa liksom, å, vi begynner å gå tom for tid, så enten så kan vi vise dere dette, eller så kan vi vise dere gjesten vår. Ja. Så det var kult. Det var bare en stemme i salen. Good. Men altså, aller siste episoden var også veldig kult for ikke så å komme. Det var, ja, kult, var nice. Kult at du er tilbake. Jeg skulle ønske det ikke tok så lang tid mellom sesongene, men... Men hele første episode begynner med en sånn montage for alt som kommer, ikke sant? I løpet av sesongen. Og det så fucking ridiculous ut, som det alltid gjør. Men det liksom, jeg føler stadig at det blir bare mer. Og neste sesong så skal de jo kutte teltet helt og bare ha fokus på eventyrene. Jesus fuck, ass. Det er det beste. Det er det som er så kult når du er på et streaming-nettverk, og ikke på evigvarende BBC eller NRK. Og at du da kan... Lytte til fansen, få feedback, og så endre underveis, og gjør det bare bedre og bedre og bedre og bedre og bedre. Ja, det er som ikke ett støkk format. Det er sånn å tilpasse hva de vil. Og så setter jeg så pris på at selv om disse gutta nå er eid av et amerikansk firma, og filmer mye i USA og mye muscle cars og sånt, så disser de fortsatt det så jævlig. Mm. Bortsett fra han ene kortet da, som av en eller annen grunn synes det er veldig kult med. Han ene kort. nice. Så har jeg sett nye True Detective som kommer da. Ja, ikke sett det da. Den er, jeg liker det. Jeg synes det er kult med serier som tør å ta det rolig.
Fordi at True Detective, husker sesongen nå, så går det jo veldig lang tid før det liksom kommer den der første. Du skjønner jo at Rust har en ganske trøblete bakgrunn og har gjort mye weird shit. Men det er liksom først den lange 14 minutter senere, eller hva faen er det for noe, når han beveger seg fra sted til sted, at du skjønner liksom, holy fuck, han har vært mye undercover og er jo fucking crazy. Men så har vi på episode 3 liksom, og det bygger fortsatt. Bare bygger og bygger og bygger og bygger og bygger. Så jeg setter veldig pris på det, for i sesong 2 så synes jeg alt følte jeg bare ble kastet inn i noe som foregår, og alt bare skjedde, og så fikk jeg ikke med meg noen ting. Sesong 2, eneste som var fett der, var skikkelig fett, var når hun, Rachel McAdams, er undercover på det store villaen. I det hore huset, ja. Tingen, saken, party der. Ja, det var bra. Det var så intenst, altså. Yes. Og så har jeg sett sesong 2 av The Punisher. Alt? Jeg hadde, for å si det sånn, i fjor, så planla jeg jo å ha null jobb når Red Dead Redemption kom. Ja. Nå hadde jeg planlagt å gjøre, eller ha hele fredagen til å se sesongen til The Punisher. Og jeg visste ikke, vanligvis har liksom seriene kommet på Netflix rundt klokka 11. Men nå kom det, jeg sjekket klokka 7, klokka 8, men klokka 9 så kom det. Og da så jeg alt. Damn. Hele dagen. Damn. Det er litt sånn også fordi at jeg vil at Netflix skal se, og det var mange som har gjort dette, og se hvor mange som binger dette. Ja, altså du må være en av dem. Men det kommer til å bli cancelet garantert. Ja, ja, ja. Særlig. John Bernthal har også sagt det at han er innforstått med at det kan skje, at han er liksom fornøyd med hva han har fått vise. Sesong 2 var ikke det samme som en her, men det kan jo umulig være. Ja. Men likt for det, eller sånn det er samme? Det er fuckings The Punisher. Ja, det er Punisher, ja. Men det er fortsatt ting jeg vil trekke på, men det er fortsatt The fucking Punisher. Det er, jeg skjønner ikke hvordan jeg, for det, sånn som i John Wick, så blir du overrasket over visse scener, fordi at holy shit, det der ser fett ut. Og holy shit, da han skyter av hodet, eller skudder mange, det ser veldig dramatisk ut. Her så er det bare pain, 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 pain. Det er så mye blod, det er så lattelig mye blod. Og han blir jo skutt 100 ganger, han halter jo alltid, han er jo aldri frisk. Ja, alltid fekt. Og jeg blir så, jeg husker i sesongene hvor overrasket jeg blir over hvor mye vold som vises. Og liksom, her har du en superhelt som, hva er det han gjør? Han dreper. I murder. Det er det han har kjent for, han punisher, han murder. Det er akkurat superhelt av deg. I do murder. I do murder. I do murder. Fucking murder. Og fordi at det både etter sesong 2 av Daredevil, så er jo liksom The Punisher ferdig med det han skal, som er liksom hevn. Og så kommer jo sesongen av The Punisher, som lager en ny story, og så fullføres den jo også der. Mens her så må den da begynne på noe nytt igjen, ikke sant? Ja, ja. Jeg skal nå se trallerne. Nei, jeg har ikke gjort det. Så første episode er liksom den eneste episoden som er veldig annerledes, fordi at naturlige ting har ikke begynt enda. Det har vært litt interessant, for da kom det en skuespiller som er hun som spiller hovedrollen i The Man in the High Castle. Åja. Og hun er liksom da, og det tror jeg var den første serien til Amazon. Hun er liksom Amazon-skuespilleren. Ja. Og her kommer hun i Netflix-seriet. Ja, ja. Synes det var litt kult. Men skuespiller er jo aldri lojale på dette. Det er jo ikke en greie. Nei. Hun er ikke bunnig til det. Nei, det er bare komikerne som blir bunnig. Sell your soul, som de sier. Sell out. Vet ikke, skal du og Marvitt se det, tror du? Mulig å gjøre det.
Vi har det nok på tapetet. Ja. Så jeg er egentlig ikke så gira på ny sesong av Jessica Jones, jeg. Det er liksom det siste nå. Ja. For jeg synes forrige egentlig var nei, men gi meg. Det skal du ikke si. Nope. Ja, for jeg er veldig imponert over stemningen Netflix har klart å sette på sine Marvel-serier. Fordi jeg er ganske like alle sammen i å sette en feeling. Og det er kanskje nesten så alle seriene er mer sånn DC-aktig, fordi at de er så, det er så mye darkness. Det er ikke det jeg forbinder med Marvel, liksom. Ja, men han er vel mest, jeg vet ikke, han er darkest av alle. Det er også fucking dark, ass. Ja, men Punisher er darker. Ja, ja, men jeg snakker liksom, ja. Alle disse seriene er ganske dark, er ganske, ja. Jeg forbinder dem ikke, altså i starten så ble det liksom sagt at disse seriene skulle, det foregår i samme univers etter The Avengers, og det ble litt referert til i første sesong av Daredevil og sånn, men det er jo bare, det er jo ikke, blir ikke nevnt lenger. Ja, men det fungerer ikke liksom at det skal være det samme univers der, fordi det er det. Ja, men og det ble nevnt mye i første sesong av Daredevil og første sesong av Jessica Jones. Ja. Det er liksom, for da har liksom det store angrepet i New York akkurat skjedd, ikke sant? Ja. Men The Punisher, heftig shit. Elsker, ja. John Bernthal. Han er, by the way, jeg har ikke tatt dette filmen, for jeg har ikke, ingen av oss har sett serien, men det skal lages en prequel film om Sopranos TV-serien. Ja. Og Sopranos hadde 20 eller 25 års jubileum her forrige uke, ja, eller to uker siden. Og John Bernthal og jeg tror Vega. Vega. Hva heter Vega til etter han? Det også spiller love interesten til George Clooney i denne Up in the Air, da han bare flyr og sparker folk. Ikke sett. Ja, det er veldig bra. Og spiller i The Conjuring. Mackenzie Vega. Det kan gå til det. Vega. Det er Charlotte Vega. Jeg husker ikke. I don't know. Doesn't matter. I hvert fall, John Bernthal skal spille OG Gangster. Ja. Det er så veldig bra ut. Når jeg så han nå, så fikk jeg lyst til å se shit. Scorsese, DiCaprio, John Bernthal. Nei. Ja. Hørte hva jeg sa? Hva sa du for noe? Hva var det du skulle se? Scorsese, DiCaprio. DiCaprio. Humor. Humor. John Bernthal. Based on true story. Ja. Hva heter filmen? Hva snakker du om nå egentlig? Bare snakker du om Wall Street eller hva jeg snakker om? Ja, Wolf of Wall Street. Ja, jeg fikk lyst til å se den igjen etter jeg sa, når jeg så John Bernthal. Ok, ja, ok. Jeg skal se den etter. Det var sånn jeg begynte settinga. Så. Ja. Litt news. Ja. Mats Mikkelsen har hatt litt intervjuer, for han, det morsomt er at det, ikke bare spiller han i denne Arctic, men han spiller også en film som heter Polar, som også ja, kommer da. Jeg ser det på Instagram, at jeg skjønner ikke noen ting enda. Altså, da legger Hideo Kojima ut noen bilder også, der skjønner jeg ingenting. Ja. Men han var i et intervju om en av filmene, eller kanskje noe helt annet, for alt jeg vet. Hvor han blir jo stadig spurt om Hannibal, som er kanskje noe av det råste skuespillet jeg har sett. Mads Mikkelsen i Hannibal. Mm. Fordi at det er jo så mange som har lyst på mer. Ja. Men det var tydeligvis en kjempedyr serie å lage. Men han gir nytt håp til Hannibal sesong 4. Han sier at om det er creatoren, han refererer til Fuller, Brian Fuller. Jeg husker om det er han som har laget serien, er brått. Men han sier at Fuller har prøvd å skaffe rettighetene til Silence of the Lambs, så han kunne få lov å bruke disse karakterene
i hans eget univers. Altså lage mer han nå. Okay. Ja. For det er tydeligvis Silence of the Lambs som... Ja, det er startet der. Er det ikke bøker på dette? Jo, men det er det som er rettigheten da. Men det er ikke... Kanskje de da kjøpte rettighetene for å lage den filmen, og så er det de som har rettighetene. Men det er ikke noe før Silence of the Lambs da. Det er jo ikke det som har vært skylden. Er det ikke? Nei. Ok, men i hvert fall, Mikkelsen sa at han har en veldig god anelse for hvilken vei dette går. Manhunter er vel... Hørte hva jeg sa? Ja. Anelse, Mads Mikkelsen, hvor, ja. Yes. Så poenget er at kanskje vi får mer Hannibal. Det hadde vært fantastisk. Ja. For de har jo en åpen ending som de kan velge å dra ut av. Det funker som en slutt, og det kan dras videre. Ja, jeg for min del trenger ikke noe mer. Åh, jeg vil ha mer. For det... De måtte jo endre alt i tredje sesong fordi at de fikk beskjed om at dere blir cancelet, så ta altså av, for dere kan få lov å avslutte. Så de måtte bare gjøre om alt. Så det ble jo at siste sesongen ble jo så kaotisk. Ja, jeg så bare første par-tre episoden i av denne sesongen, og spør den i. Oh my god. You missed out. Ja. For mye rare trommer, ass. Åh, så deilig. Faen av artsy shit, ass. Så kom det en announcement. Jeg leste det først på Twitter, og så kom det en sånn video som jeg sendte. Det er Space Force. Det er da en komedieserie inspirert av Donald Trump sin announcement etter han ble president, at han skal lage den sjette branchen of military i USA, som skal være da The Space Force. Space Force. Det er mange som mener at dette faktisk ikke er en så gæren idé, men det høres jo ridiculous ut. Den er da created av Steve Carell, og skal starre Steve Carell. Så... Det er han, også er det Office-folk, er det ikke? Office, det er ikke sagt noe om skuespillere, men han andre creatoren som heter Greg Daniels, han er også lagt med å skrive i The Office i USA da. Ja. Så holy shit, det er fucking huge, og det er Netflix selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg tror jeg leste noe sånn som at Netflix brukte 12 milliarder dollar i fjor på content. Ja, vil de bruke 15? For jeg ser Disney, men det var på 5, og de hadde ikke engang startet sånn og... Jesus. Ja, de hadde ikke åpnet engang for siden. Men det er jo vel bare 2 år siden Netflix gikk all in. Ja. Og Disney skal nå prøve å ta dem igjen. Yep. Jesus, ja. Fuck. Og så kom det, det er ikke noe interessant for deg, men det kom en trailer til sesong 2 av American Gods. Og dette er en serie som kom, er det 2 år siden nå, eller? Halvannet år eller noe? Som jeg ikke visste noe om, som jeg også tror er sånn tegneserieunivers, litt usikker. Veldig, nei, veldig huge. Det er jo guder. Ja. Og sesong 1 var jævlig bra. Og så jævla... I don't know. Annerledes. Jeg vil liksom sammenligne litt med 300 i den der weirde stilen. Det er rart, altså. Slow motion? Nei, men det er liksom... det er vanskelig og mye CGI, da. Ja. Men det er liksom... Så fort det er guder involvert, så blir jo alt veldig vanskelig. Men han er pornstash, spiller en fucking leprechaun i den serien der. Åh, heftig. Åh, heftig, ass. Og så er det en dame som er død, og så er det jo et lik gjennom hele serien. Så, og råtner jo stadig. Så er det masse flyer. Ja. Ja. Og så er det en fyr som heter Shadow Moon eller noe annet. Det blir weird shit. Ok. Så igjen var det dritbra. Bare sånn, i løpet av 8 episoder eller noe annet. Og så bare har de slitet så fælt. Jeg har også tatt opp det i podcasten tidligere, men slitet veldig med produksjonen av sesong 2. Det er noen writere som har sluttet og... Creative differences og ting og tang og... Det er så mye vanskelig å lage inn. Og... Men det er en veldig ambisjøs serie. Ja, når du kom på at den... Det nivået der av type tv-serier som
kunne jo vært nesten en film, vet du. Så jeg blir veldig... Dette kunne vært en film, ass. Ja. For dette er... Får veldig sånn grandios følelse av hele grannet. Ja. Nå kommer sesong 2, og jeg gleder meg. Nice. Kult. Og så, rett før vi begynte innspilling, så fikk jeg et varsel om at The Slow Mo Guys har lastet opp en ny video. Mm, det er en trailer til nye YouTube original showen deres. For det ble jo annonset i fjor at YouTube annonset alle folk som skulle liksom være, jeg kaller det ambassadørene egentlig. De som er så family friendly at de kan få kastet penger etter seg. Ja. Og, men det var jo nesten bare kjendiser. Sånn skuespillere og musikere og sånn. Og så var det The Slow Mo Guys. Og de har da en nytt show som heter Planet Slow Mo. Hvor de da skal reise til et sted de aldri har vært og skyte noe i slow mo. Ja, kult. Cool. Og det så heftig ut. Det så mye bedre ut enn det Super Slow Show. Ja, men det så jeg et par ting av, altså, men opp. Det her var fullt. Jeg sa alt da, for jeg vil supporte My Man Gavin. Men dette er så mye, mye bedre. Det er tydelig at det... At de har fått litt mer penger å leke med, for å si det mildt. Ja. Holy shit. Så, jeg gleder meg. Blir litt sånn Travel Channel nå da, sikkert at du reiser rundt og ser på ting. Sure. Highly doubt it. Det blir mer sånn The Grand Tour, tenker jeg. Ja. In slow-mo. Yes. Skal vi ta spill da? Det kan vi jo gjøre. Egging? Nei. Han spilte ikke. Yakuza Kiwami. Kan du stave for meg? For jeg har ikke skrevet inn taten, for jeg var litt usikker på hvordan det staves. Rett fram. I. A-K-U-Z-A. Ja. Right. Så Kiwami. K-I-2. Ja, var det gjerne. Hva kallte du det? Kiwami. K-I-W-A-M-I. Right. Det er da remaken av det originale Yakuza. Hoi. For det her kom, det PS4-spillet vi spilte kom i 2017, mens det er remake fra originalet fra 2006. Damn. På PS2. Det er originalet. Du må jo ha laget en ny fuckings motto for det greiene her. Ja, for det som er at det nyeste PS4-spillet da, i nyeste, som er avsluttende til hele Yakuza-spillserien, er Yakuza 6, som kom nå i 2018, i USA og Europa, tror jeg, mens det kom i 2016, tror jeg, i Japan. Og da har de også laget først et spill til Yakuza 0, eller 0, og så det her, Yakuza Kiwami, som er da eneren remake, og så sekseren. Og så remake av toeren, som også er PS2-spill. Og så kan du game treeren og fireeren og femeren på PS3. Og så sekseren da på PS4. Som gjør en litt sånn remake nå, liksom, for å få folk til å spille det. Så det er litt kult. For det at, bare sånn før vi går på hva den faen er for noe, eller ja, ikke at jeg klarer å fortelle noe om det. Men jeg ble altså så overrasket over hvordan det så ut. For ja, å være helt ærlig, så så det veldig lite ut som Spider-Man. I ja, liksom cutscenes da. Mm. Ikke movement og sånn til nok. Men cutscenes var, det var... Jeg ble så overrasket over kvaliteten ja, på dette. Og det var releaset i 2016 i Japan liksom. Og så var det bare for å... Ja, 2017 for å translate og mulig rart, sikkert. Men fy faen, mye ressurser de må ha lagt inn for å remake det her, da. Ja, det er bare en raid. De har jo rett og slett laget spillet på nytt. Ja, ny motor og bare bygget opp igjen. Er det det som er forskjell på... For jeg vil jo ikke kalle dette remaster. Ja, ja. Nei, det her er en remake. Ja. Remake er at du både bygger opp for bånd, mens en remaster er at du tar det samme og bare piksler. Right. Enhance piksler. That's it. Right. Akkurat sånn Spyro er en remake, vel, er det ikke det? Jo, og jeg tror det. Og Crash Bandicoot er også en remake siden... Jupp. Eller? Jo, jeg tror det.
Ja, mulig det. Det må jo være det. Mens remaster er det sånn jeg har Final The Fantasy, Last of Us. Last of Us, Er Kingdom Fantasy, Hearts. Final Fantasy 7? Elleve? Det jeg har er tieren, men det, ok, Fantasy, ja, Undervannsspillet. det er tieren, ja. Det er tieren, ja. Det er bare litt side, det er bare litt sånn minigame det, undervannsgreiene. Hva kan jeg google etter for å få musikken derfra? Blitzball, theme song. Det var sånn jeg klarte å game Thief og bare høre på dette her i bakgrunnen. Ja, sånn går det. Nå skal jeg prate. Jo, boy. Yes. Så det er jo bare remaster eller sånne spill. Ja, mens det er remake, ja. Jeg har ikke spilt noen av de spillene her før. Jeg har bare visst om dem sånn det er en spillserie. Jeg kjente igjen fyren Ja, av det en er eller det annen jeg grunn. òg. Ja, det er sånn sett Sikkert fra en sånn etertrailere og sånne ja, ting, så er det sånn sånn alltid. mashup trailer, bare masse sånne ting. Ja, I don't know. Men som navnet tilsier, Yakuza, du spiller en mafia-boss. Spiller og spiller. Ja. Spiller. Hva spiller og spiller? For å si det sånn, jeg kan bare si hva jeg gjorde. Ja. Hvordan gjør Spilte du? kanskje 35-40 minutter. Ja. Det var Eller jeg så på Ja. i 35-40 minutter, og så bare Okay. fikk jeg beskjed om å gå og kjøpe en ring, og bare nei, takk for meg. Okay. Ja, ok. Jeg gjorde ferdig hele chapter 1, jeg da. Fikk en trophy, da. Ja. Nei, det er ikke så mye. Altså, det er Du litt. bare kuttet! Ja, det er noen fight scenes eller fighting her da. Ja, jeg var i to fights nå. Ja, jeg har 4-5, tror jeg. Eller på. Ja. Du har bare kommet til kjøpinga ringen. Du har ikke kjøpt ringen av noen, nei. Nei, jeg så på det, for det hadde seriøst gått oppimot 40 minutter. Og jeg hadde kanskje spilt, holdt i kontrollen, i maks 5 minutter. Den cutscenen fra du kommer tilbake med kofferten, til liksom alt har gått gjennom, du hopper tilbake i tid og ting og da, så går det fuckings 25 minutter eller noe sånt, hvor du bare ser på. Er ikke det kult, da? Å se på en Du liker jo å se film og TV-serier. Nå ser du på en Jeg spiller. liksom, jeg har jo spilt mye spill, Telltale og Heavy Rain og de greiene her, hvor du styrer jo mye, faktisk, lærte jeg nå. Og så er det jo ikke noe dialogvalg eller noen ting, så det bare Nei. Så det var ikke, og så var det det at jeg kan jo ikke fokusere på ting som skjer fordi jeg må bare sitte og lese teksten. Ja, alt er på japansk, ja. Da skjønner jeg ikke, da. Hvor er det hele tatt så lang tid å oversette det, da? Det er bare tekst. True. Når det kommer på. For Så fra det her spillet kom i januar 2016 i Japan, og januar Nei, august 2017. Et og et halvt år etter. Kanskje vi bare fant ut at ah, fuck it, vi gjør det da. Ja. Så ta gjerne og forklar meg hva spillet handler om. Jeg ble introdusert for en rar karakter i en bakgate som jeg skjønte var important. Ja, altså du spiller Kazuma Kiryu, som er løytnant. Det er jo mange sånne forskjellige rang... Yep. Ja. Hva heter det? Ikke ranger, hva heter det? Rank? Rank? Ja, er det norsk ord for Rang? det? Rang? Ja, men ja, ok, rang innafor Yakuzaen. Og For han du som har skal jo vært tydelig. i Forsvaret. Jo, men jeg klarte Yakuza, hva faen? Men rang, liksom, det Jo, men ja, rangen som løytnant, ja, i Yakuza her. Og han skal tydeligvis steppe opp og lage sin egen branche ut og lage sin egen Family. family eller klan eller ja. Jo, brukte ordet family, gjorde de ikke det? Ja, det er vel det. Which family Family. are you from? Ja. Han badass. Not badass. Og så er det dette med liksom sånn at han glower blått før fight, så han så bare hva er dette for noe? Martial Har han arts. superpowers, liksom? Nei, han er japansk. Han kan Oh, bare yeah. kung fu. Right.
Det er forskjellige I know dragon. kung fu. Det er sånn, ja, no show me. Men det er jo litt sånn der fighting style, dragon style og alt det der. Right. Jeg var litt redd for når den første fighting scenen kom, at hvis det er turn-based, så skruer han nå. Og så var det ikke turn-based. Det var det beste. Da hadde jeg klikket, altså. Fighting, ja. Men ja, fighting er jo mer sånn, det er et slåsspill, men i et sånt 3D-environment, så du kan løpe rundt og slåss da, så du har på en måte kombo. Så er det veldig sånn, her merker du 2006, eller hva du sa. Ja. For det er bare spa med firkant og litt andre kant, og så er det bare... Så løper du litt sånn, for ja. Å si noe nord, nord-øst, øst, ja. Sør-øst. Det er liksom delt opp i blokker nærmest. 8. Jep. Eller, jo, så... ja, du skal starte en familie, ja. Du kommer bare til ringen, men jeg skal, kommer til å spille mer, for jeg spilte jo litt mer enn deg. Nei. For... Og kan det hende folk blir sur på meg, kanskje en spesifikk person som er et spesifikk sted, men... Ja, du må jo... Det, bare, det er ikke for meg, ass. Men... Jeg sitter og ser på noe, så jeg sitter bare og leser men, tekst. Ja, nå har ikke jeg kommet så mye sånn langt innan. Jeg tror det blir mer gameplay her. Det er ikke så morsomt gameplay, egentlig. Det er veldig simpel. Jeg synes det er... Altså, jeg ble introdusert. Jeg skjønte liksom at jeg var en del av en gjeng. Ja. Når vi satt og drakk der. Ja. Men jeg klarte ikke liksom ikke å komme inn i det. Nei, fordi du er tydeligvis... Har noen feelings for en dame her, og han, kompisen din har feelings for en dame her. Men er det ikke litt rart å kjøpe ring? Ja, det er en bursdag for du liker. Så da kjøper du og, ring, jo. Og skal kjøpe ring. Og det var litt artig med det questet der, du skal kjøpe ring. Jeg husker det i starten av spillet, så starter du jo, ikke sant, all tid i fremtiden. Mm. Og da har du drept en person, og så står du med den ringen i hånden. Jep. Og den ringen skal du nå kjøpe. Right. Så du skal kjøpe ringen, og så har du ikke noen penger. Og sånn tyske designer eller noe. Fikk ja. Jeg med meg. Yes. Ja. Ny moderne. Ja, du skal kjøpe... Ja, du går og kjøper den, kjøper ringen, ja. Og så engraver du den med navnet til henne. Og så skal du på vei tilbake til... gi gaver til noe, og da blir du pickpocket, da. Så det er noen som stjerner ringen din. Så er det litt sånn frem og tilbake med å få tilbake ringen. Og så etter hvert så finner du den, og så... Nei, han har... Påna den ringen da. Oh shit. Da har du ikke penger til å få kjøpe den tilbake. Så da må du få lån av en annen kompis. Og få penger til å kjøpe ringen. Nei. Og så på en måte skur han opp prisen på ringen. Han bak kassa. Så du skal låne mer penger. Ja, men rassøren, er det lov? Ja, det var det da. Så er det sånn funnig dialog med han kompisen, for han tror at du kjøper damer eller sånt, og ikke, du sier ikke hva du skal med pengene, du bare skal lån, og er i sånn skjelig distrikt. og så endelig skjønner han det at den ringen er faktisk din, for du sier at navnet som er engraved og sånt, da, så får du ringen tilbake, for han kan ikke selge noe som er stjert, sier han da. Og så gir du den ringen vel... Og så går det vel litt en dag eller annet, og så... Ja, det var en fyr som var på besøk til denne restauranten, det så du kanskje, som de damene snakket med. Jeg vet ikke om det var... Eller hva skjedde etterpå? Ok. Ja, fordi du kommer på den restauranten, så er det en person som snakker med damene. Og så... Restaurant, eller... Ja, det, barn? Ikke, ja, det er en barn, da. Ikke en restaurant, det er en barn. Og så sitter du og snakker med damene du skal kjøpe ring til? Ja. Ja. Ja, så han tydeligvis er også en mafia-fyr. Right. Dude, hvis, eller noe sånt. Så er det det at han fyrer å ta med seg ho da, hjemme til seg eller noe, og så kommer han kompisen og skal redde henne, og så har han skutt, han mafia-bossen. Og du kommer til unnsetning, og du tar the blame. Og da er det du starter med den. Den scenen der som du starter med den pistolen. Det er liksom introen til det spillet, da. Ja, så du tar det blame fordi han og andre fyren bare ble drept, liksom. Mens right. Du ble slengt til fengsel.
Til og med jeg trodde jeg hadde drept den i starten av spillet. Mm. Ja, ja, jeg trodde det var shit, var det der, men nei da, du gjør ikke det. Så det er det som... Du ble arrestert da, eller? Ja, du ble arrestert, skjengt til fengsel, og du er til fengsel, og så er det sånn 10 years later. Wow! For spillet startet jo 95 eller noe sånt, tror jeg det er. Settinga i starten, så, og så er det... Vent da. Mm? Helt til starten av spillet så får vi se da det jeg kaller in the future. Da du har blitt satt opp. Ja, eller og den... Da du står over en film som er skutt og holder ja. Ingen. Så ja. Drar du tilbake i tid og skal dra og hente penger. Ja, kjøper ikke noe penger. Nei. Ja. Drar du for å... drar du tilbake i tid for å kreve tilbake penger fra noen som har natt. Ja. Og så drar du enda lenger tilbake i tid. Og... Skal du kjøpe ring? Nei, men... Nei. Jo. Fordi jeg fikk inntrykk av da jeg skulle skrive av, fordi at når du satt ved barn, så kom jo hodama med ringen på. Og sa, har dere begynt å drikke uten meg? Og så er det jo flashback til at de sitter ved barn, og så sitter han mann og snakker med henne, og så skal du kjøpe ring til henne fordi det er bursdagen. Ja, ok, det er mulig. Okay, for det, det er mulig. Du reiser tilbake til twice i løpet av ja, første okay. halvtime. Ja, shit. Den viser jeg opp ut. Ok, greit. For hun kommer jo liksom, da er dere liksom en gjeng, og så har hun på seg den ringen. Ja, ok. Yes. Ja. I got you. Nice. Jeg har følt med liksom, men... Så bra. Jeg bare... Ok, helt min greie. Er det fordi du må lese tekst, eller...? Jeg får liksom ikke... satt meg inn i det. Og så har jeg jo ikke sett liksom jeg har jo ikke fått noe særlig japansk underholdning. Jeg har ikke sett noe særlig av det i det hele tatt. Nei, ikke er det så mye, men så jeg har ikke spilt noen japanske spill. Og med det mener jeg liksom nærmest jeg kan sammenligne med er Sleeping Dogs. Ja, men det er på engelsk, da. Ja, det er det eneste forskjellen er at det her er på japansk. Sånn, er på japansk, og du må lese tekst. Men det er ikke bare det, for det er litt sånn... Jeg vet ikke hvordan jeg skal legge det opp. Det er en sånn... Kall det den japanske kulturen som jeg ikke er nok kjent med. Jeg har aldri sett noe anime, ikke spilt... Altså, jeg sammenligner ikke dette med Final Fantasy, men jeg har ikke spilt Final Fantasy... Jeg kjenner ikke Old School Kingdom Hearts, men, liksom den delen av okay. Sony. Så jeg har jo spilt litt mer enn det, naturligvis, av japanske ting, eller sånt. Så jeg, har liksom, jeg er ikke kjent med dette i det hele tatt. Men det her er ekstremt annerledes enn alt annet Japan er kjent for. Jeg regner med at dette er veldig, veldig mildt av... For det her er jo... En ting er at her er faktisk real-life både personer, og real-life Japan, liksom. Og det er liksom... Det er jo noe Japan ikke gjør, er jo å ha liksom... Yep. De elsker jo fantasi. Japp. Så det å ha noe faktisk mennesker. Det er vel en grunn til at det er alltid de i Japan som gifter seg med karakterer i spillet. Sånn. Ja. Men jeg synes det var spennende. Ja. Ja, det er veldig gjennomført. Det er, jeg er utrolig overrasket over hvor bra det så ut. Hadde jeg bare vært litt mer open-minded, så hadde jeg sikkert koset meg, men... Kommer du til å spille mer? Nope. Nei. Hvis ikke Henrik klikker i vinkel på meg. Jeg tror ikke han har spilt noen av dem her, da. Ja, ja. Jeg tror ikke. Jeg elsket Sleeping Dogs, liksom. Det var dritbra. Jeg vet ikke. Det er jo sånn gameplay fra 2006, så det spørs jo... Det er liksom den kombinasjonen med... Sitte og lese tekst og bare se cutscenes. Ja. For du spiller jo ikke noe. Spiller du mer senere, liksom? Eller er det liksom det er cutscenes som er greia? Det er mer gameplay, selvfølgelig. Du gjør jo... Ja, men er det... Hvis du anslår prosentandel cutscenes kontra gameplay, hva vil du legge den på? 50-50. Shit, ass. Det er mye. Det er mye på et spill, ass. Det er mye... Jeg tror ikke det er så langt. Og så er det sånn, de gangene jeg faktisk gikk da, ja. Så går jeg i 10 sekunder. Du kan løpe. Hvis ikke du velger å stoppe og prate med folk da. Ja, det er det egentlig å gjøre det. Eller lese tekst. Så spiller jeg på 17,5 timer, sånn main story. Wow!
Så det er ikke sånn 100 timers spill liksom. Jeg er overrasket at det var så mye. Men completionist 86 timer. Fuck da. Gjør det, Tangel. Ja. Men jeg ser som Yakuza. Hvor er det 6 eller? Og dette er eneren. Det er eneren, ja. Så Yakuza 5, hvorfor er det ikke 6 eller? Jo, der. Yakuza 5 er det lengste, da. 41 timer i main story. 6 er det kun på 19 timer. Det er bare en par timer i eneren. Ja. Nei, moving on. Moving on. Fuck, ble det noe sånt min da? Der da. Gamer litt rann Persona. Persona! Jeg spilte, det var om fredag så bytte jeg opp Yakuza, for da bare tenkte jeg, nå skal jeg bare ha litt annen avbrekk fra Persona. Altså, Gamer og Yakuza. Og så på lørdag så begynte jeg å spille på Spider-Man. Det gikk såpass, ja. Så nå er jeg halvveis på Spider-Man. Hva skjedde med Persona her da? Jeg dabba på en gang, så bare fuck it. Man pauser litt, han. Ja, for det er så svært. Og det er så... Nå har jeg ikke tid. Jeg har spilt 45 timer. Kommer du til å fullføre? Jeg er tidlig på det. Wow, såpass, ja. Okay. Fordi det er litt sånn, jeg har ikke tid til å... Jeg må sette av minst 2-3 timer ut for å spille, synes jeg. Og jeg, i løpet av uka som var, så gamet jeg som en time per dag, og det er bare som for lite, sånn. Yep. Nei, det går ikke. Men ja, Spider-Man er så gøy. Ja, jeg bare bytte opp Spider-Man, så jeg hadde installert og klart, så bare, fuck it, nå skal jeg spille game Spider-Man. Nice. Så, det er heftig, ass. Fy faen bra. Og så, skjønner du hva jeg mener, bare jeg prøvde liksom å legge frem når jeg har gått med at det er sånn, det er sånn old school, bare kose seg gaming. Ja, ja. Det er så chill. Jeg spilte jo ikke så mye av originale Spider-Man-spillere, ja, som var på PS2. Men det er, jeg spilte noe, men det er samme av den feelingen at du... Det er så deilig å slenge seg rundt. Slenge meg rundt, og den combaten er så fluid at den er så nice. Jeg så en video av en... dude som drar til designerne, en av de gamle OG Spider-Man-spillene, som designet det å svinge seg, som spilte nye Spider-Man og snakket om svingingen der. Han dro frem så mange interessante poenger som jeg ikke tenkte over ham, var veldig imponert. Er det faktisk sånn fysikkelse da, eller? Ja, ikke bare det, men liksom ting å huske på. Nei, en stund siden jeg så denne videoen, så jeg husker ikke alt sånn. Jeg husker jeg ble overrasket når jeg så den over ting som ble tatt opp. Wow, ja, feil, den har jeg aldri tenkt på. Nice. En ting jeg er overrasket på er faktisk hvor vanskelig. Jeg har på normal, vet ikke jeg. Det er jo 4 vanskelige skader. Sånn easy, nei, kanskje enten very easy, easy, normal, hard. Vi har den på normal, liksom, som er standarden. Jeg vet, jeg var overrasket mange ganger. Ja, jeg føler det er vanskeligere enn Batman-spillet, for det er veldig like combat som i Batman. Men ja, men Batman du dør så... Men det er vanskeligere, altså. Også, men ja. Så fort det liksom... Lære, for det er litt sånn, i, sånn som i de nyere Assassin's Creed, så du har så mange muligheter for å gå frem i sånne store fighting-sekvenser. Ja. Sånn... Så du kan liksom finne ut hvilke moves du liker å kombinere, så jeg... Det tok meg litt tid, men jeg fant det slutt liksom en sånn fighting-stil som funket for meg. Ja. Altså, er det å bruke gadgets, det er alltid så jævlig dårlig på, å bruke gadgets. Jeg brukte nesten ikke gadgets, er å holde før på, helt på slutten av spillet, egentlig. Jeg bruker liksom på den aller første, den synes jeg er grei. Den bruker jeg, og den bare spemmer mange ganger, så er den debba. Ja. Det er sånn, ok, da bruker jeg den. Sure. Det er litt sånn, du havner i mer sånne innelukka fighter. Ja. Sånn som disse her hideoutene, eller hva de heter for noe, vet du? Ja. Det er en del sånne steder hvor etter hvert så liksom, det blir så vanskelig at det da begynte jeg å bruke masse gadgets bare for å gjøre det enklere. Ja. Men ellers så brukte jeg nesten aldri gadgets, altså jeg orket liksom ikke sette meg inn i det. Det er sånn med potions, jeg bare orker ikke. Ja, ikke sant, fuck it. Kjapt sånn, Spider-Man er et videospill laget av Insomniac Games fra 2018.
Eksklusiv til PS4. Er det Insomniac som har laget Spyro? La meg sjekke coveret. Activision. Men skal jeg sette den Insomniac-logoen? Kan jeg sette på PlayStation 1? Ja, ja, det med OG. Tror jeg. Bare se for meg. Jeg ser for meg den gamle logoen. Jeg kan Wikipedia litt her mens du talker. Gjør det. Handler om Spider-Man. Jeg liker at det ikke er en origin story her. Det er bare sånn, alle vet om Spider-Man. Ja, så deilig. Ja, det er digge. Det er bare rett inn. Og han er 23 år. Ja, det er så deilig. Det er ikke alle. Det er jo laget tre filmer med en skuespiller og to filmer med en annen skuespiller, og nå er det to nye filmer med en annen skuespiller og tre filmer, ja, tre spill fra før, så er det sånn alle vet hvem Spider-Man er. Insomniac kan lage av Spyro, visste det. Ok. Og Ratchet & Clank. Ja. Storyen. Du starter jo med å ta ned fisk. Wilson Fisk. Yep. Så er mafia-bossen. Og hva er med å arrestere han? Og den bossfighten der, da var jeg sånn fire ganger på, tror jeg. Ja, men det er liksom, du ble jo kastet inn i det. Ja, men likevel, det er sånn første bossfighten. Jeg klarte det første forsøk. Ok, kult. Jeg bare dodget meg og observerte. Ja, kult. Nei. Og guns blazing her, vet du. Men det er fisk da, vet du, så du må jo alltid bruke environment, da er det så huge. Ja, men da var det at det var både mange fiender og fisk, så det var sånn, faen skal det gå for noe? Kanskje altså, du har spilt for mye andre spill? Ja, ja. Jeg elsker jo sandkassespill, det er best jeg vet. Jeg forventet turn-based og magic. Jeg har 35 timer låst inn i et spill nå. Du er jo allerede personen, da. Ja, det er akkurat det. Jeg spørte den. Tarne fisk. Vi kan ikke gå gjennom step by step, men nei. Elsker MJ i dette spillet. Ja. Det var bra. Også, ja, overrasket at faktisk du styrer jo MJ litt av for mission side. Litt sånn, ja, det er derfor jeg tok over, for jeg må bare hinte litt om ting jeg har lyst til å snakke om, men jeg tror ikke ta det opp direkte. For det er liksom sånn, det skjer jo ikke så ofte i spillet at du brått så bare spiller du en av tidekarakterene liksom, som bare det var sånn, oi, ok, sure. For når hun liksom kommer og møter deg, så skal hun liksom fortelle om en ting hun har gjort, og så bare det kule var liksom, rett før det så spiller du Spider-Man og liksom er inn på dette stedet, og så bare så møter du MJ, og det er første gang du møter MJ, og så bare, det er MJ, og så bare så, jeg styrer MJ. Yes, ja, det var jævlig bra. Ja, det var overraskende, det så jeg ikke komme. Det var sånn, jævlig fett. Yep. Og så skjer det en gang til med en annen karakter. Jep. Og det var navnet kom, så bare, ok, here we go. Det var gøy. Kan du si navnet? Miles. Yes. Jeg tror ikke det var før helt til slutten av spillet var bare, det må jo være han som er i Into the Spider-Verse. Nå har jeg ikke sett Into the Spider-Verse, men det må jo være han. Ja, og det er jo eneste grunn. Ja, jeg har sett, for jeg har jo for at yes, Into the Spider-Verse, der er det vel mange Spider-Man, så er det ikke? Ja, og det er jo Miles det handler om. Ja, jupp. Men det jeg stuser på er jo på navnet til faren, han ikke er Morales. Han heter jo et eller annet Davis. Først, ja, men jeg føler at når det gjelder Marvel fra tegneserie til film til spill, så er det liksom, det stemmer aldri overens. Alle tar seg friheter og endrer på små ting her og der. Ja, men her er det veldig sånn, nei, det er Marvel Spider-Man, det er liksom det spillet her skal være. Ja. Jeg kan ikke noen tegneseriene til Spider-Man, ja. Nei. I have no idea. Nei, altså det er jo den superhelten jeg kan mest med etter Batman, liksom, tror jeg. På grunn av tegnet. Jeg føler ikke at jeg kan... det jeg kan om Batman er... fra Batman-spillet føler jeg kanskje er det kanskje det mest... riktige, kanskje...
I don't know. Jeg bare gjetter, for jeg kan Ja, for der er jo, du blir presentert alle villainsa der i alle spillene, tror jeg. Sånn. Og når det gjelder villen, så har jeg lært det fra Lego Batman. Ok, det liksom, der får du jo treffe og spille alle, nærmest, føler jeg. Ja. Mens, jeg vet ikke, jeg føler at Batman-spillet er kanskje de mest riktige til tegneseriene. Men jeg bare gjetter, da. Det er den følelsen jeg får. Mens Marvel, så jeg aner ikke hvordan Marvel-tegneserien er. Jeg har ikke peiling. Jeg aner ikke hvordan feelingen er på tegneserien her. Jeg får følelsen og har liksom hørt at tegneseriene til DC er ganske dark og dystert og brutalt, mens Marvel, jeg har ikke peiling. Eneste jeg kjente Marvel er fuckings MCU. Ja. Nei, sånn som jeg husker liksom, tegneserien til Spiderman er jo at den er jo også i tegneserien som gikk på TV, at han var en ung kid som bare... Nå sier du jo en TV-serie. Ja, TV-serie. Det er ikke tegneserien. Nei, det er jo en tegneserie der, bare det er TV-serie, tegneserie. Yep. Har du møtt på en karakter i Spiderman? Om jeg har møtt på en karakter? En liten sånn... En liten sånn... En liten sånn nick. En sånn... Jeg bare sier det. Har du sett Stan Lee? Ja. Det er ganske tidlig å spille det. Og det var så... Når rulleteksten kom, så bare dedicated to Stan Lee. Spider-Man hadde en stor impact på barndommen min, ass. Etter filmene, liksom. Ja. Eller egentlig første filmen, spesielt. Goddamn. Det er første gang jeg liksom kjente på den der... superhelt. Ja, det var den første superhelten vi... Derfor jeg alltid elsket Tobey Maguire, vet du det. Fan, skal jeg ikke vite om jeg gjorde noe i den filmen der, ass. Det er sikkert derfor jeg elsker James Franco. Sånt. Harry... ja. Det er halvveis i storyen. Det siste jeg er på nå er hva er det jeg skal leite etter nå? Det er den Dragon's Breath-greiene som han Martin Lee skal ha. Jeg tror vi kan vente med å snakke om det til du er ferdig, for jeg ja, du vil ikke, si ikke ta opp noe. Jeg vil ikke gi deg noen indikasjoner på ting. Nei. Men hva synes du liksom om opplegget med sidegreiene? Ja, fordi jeg kjører veldig heavy på main storyen, altså. Mm. Og så gjør jeg kun collectibles mens jeg er på vei til neste main story. Skjønner du? That's it. Jeg... Hva med hideouts og sånn? Ikke gjort noen ting. Ah, ok. Jeg har kun tatt... For det vil gjøre spillet mye lettere når du gjør challenges og kan unlocke med skills. Jeg vet. Det gjør ting veldig mye lettere, ass. Jeg har gjort det alle andre spillene, så jeg tenkte, fuck it, nå skal jeg kun gå til main story. Nei, men Spider-Man er jo så kort fra før, ja. Ja, nei. Er det et spill du kan complete, eller ha completion i, så er det dette, ass. Ja. Men jeg har gjort etter alle sånne backpacks og... Black Cat og andre collectibles er det, det er så mange. Det er fremdeles fire ting jeg ikke har åpnet noe på kartet. Ja. Ja, jeg kan gå gjennom neste gang og bare ta et distrikt og gjøre ferdig, for det er mye... Fordi at jeg synes det var veldig kult måten de gjorde det på med å introdusere litt og litt. Ja. Ikke ha alt der fra starten av sånn som Ubisoft er. Ja. Men at du starter spillet, og så er det visse ting... som er collectibles og sidegreier. Collectibles er egentlig det, de collectibles du har i starten her, er det eneste. Det er sekundære lokasjonene. Eller bilder og picture. Ja, landmarks. Alt etter det er liksom side missions, fordi at kall det collectibles, vil du. Men det er egentlig sånn at det er liksom litt sånn sidestory underveis, og så ender det opp som regel i et lite mission. Ja, okay. Eller lignende. Ja. Jeg har jo sånn fire side missions på kartet også, men det har jeg ikke gjort. Åja. Fordi at er det et spill du skal gjøre i hvert fall side missions, ass, så er det her. Ja, det er bare at jeg bare hadde sånn sykt fokus nå på main story. Ja. Og så sånn generelt, dette er et veldig lite spill. Okay. Det er en grunn til at jeg
Platinum til Satan nå. For det er ikke så veldig stort i det hele tatt, selve mappet er ikke så stort. Og det, alle side missions er like bra, hvis ikke ofte bedre enn story missions, synes jeg, fordi at det introduserer jo så mange andre karakterer. Ja. Så jeg ville bare kost meg med hele spillet, ass. Det er liksom null stress, bare å kose deg. Ja. Det var deilig, ass. Det var så gøy, for jeg har alltid liksom spilt sånne spill på samme måte, mens her så bare go with the flow. Som kule kidsa sier. Kule kidsa. For 20 år siden. Ja. Go with the flow. Det var så gøy. Yes. Yes. Da har jeg ikke spilt noe annet. Ja. Jeg har spilt... og runda Captain Underpants, eller som det egentlig heter da, The Awesome Adventures of Captain Spirit. Yay. Eller Captain Underpants, jeg kommer alltid til å omtale det som Captain Underpants. Captain Underpants, okay. Jeg visste ikke at det var en fuckings innledning til toeren. Jeg hadde hørt at det liksom skulle fungere som en bridge, men så at han vil returne på det. Ja, jeg vet ikke om det er... Sikkert var en sånn side-character eller noe sånt, da. Ja. Jeg mener, hvis ikke i traileren, så er det to andre brødre, da. Ja. Men, nei, det var en kul liten greie. Og, fuck, den jævla utvikleren her som kan lage så mye feels, ass, det er jo... Ja, det er det. Hvorfor skal det alltid involvere død av foreldre når det er unge barn? Det er right in the feels. Det er som å drepe en valp i starten av en actionfilm. John Wick. God damn, man. Det er så brutalt. Det er jo så trist med en gang. Og så er det jo så grusomt med han faren her. Jeg bare ser for meg den rutina hver eneste dag, med at gutten står opp og får en, det han ser på som en crappy frokost, og faren som er sur på seg selv for at den drakk seg full dagen før. Så lover gutten gull og rikdommer, og så gjør han jo akkurat det samme en gang til. Ja. Du styrer den lille gutten her i løpet av en formiddag ish. Gjør ting og tang rundt huset, bygger kostyme og gjør forskjellige ting. Og så kan du jo stadig liksom trykke på en spesialknapp, og så bruker han sine brain powers for å gjøre ting. Og så når jeg hadde fått alle trofiene, jeg brukte litt tid på noen av dem, altså. Så bare kjørte jeg videre på liksom det jeg tok om av story, og det var jo å prate med faren som brengel. Ja. Og så kom liksom den siste cutscene, faller ned fra dreita der, og så bare så svever de, og så bare boom. Jesus fuck, ass. Det var sånn, altså, det var så deilig musikk. Det var liksom den følelsen. Veldig imponert at en utvikler kan lage liksom samme feeling. Ja, bare en liten debo liksom. Bare lite, ja, lille ganger. Dette er helt altså, nye folk. Ja. Ikke noe forhold til dem, altså. Nei, hva det? Hva vil den, altså? Klarte du å åpne mobiltelefonen? Ja, jeg googlet. Ja. Det var den siste jeg hadde igjen, og så googlet jeg det, og så bare... Det skjønner jeg ikke hvordan man skal gjøre uten å google. Nei, det er bare gjetting, da. Og så må du faktisk være så gammel at du husker hvordan bokstavene så ut på telefonene før. Ja. For det husker jeg. Ja, men det er sånn... Hvordan i helvete? Brukte du sånn snarvei-tastatur at telefonen gjettet hva du prøvde å skrive, eller trykket du faktisk en og en gang? Jeg startet med... Du trykket to ganger på to for å få B, liksom. Jeg startet jo der med å trykke to ganger for å få B. Yep, og så gikk det over. Så ble det tørt sånn at du kan... Yep. Ja. Men tenk så mange... Sigurd har jo aldri vært borte i det. Ah, ja. Han er jo født 8 år etter oss. Ja. Oh my god. Så... Feel old yet. Så den... Nei, den telefonen her, den kan jeg ikke begripe hvordan du skal klare å låse opp uten å google, ass. Det forstår jeg ikke. Nei,
Det er helt på trynet. Jeg prøvde så mange forskjellige dator og ting og sånt. Ja, jeg gikk rundt et halvtime, et kvarter, en halvtime tid, altså gikk... 20 siffra. Ja. Det er helt på trynet. Oh, fucking god. Nei, så det var den eneste greien liksom ikke fikk til. I det hele tatt, andre ikke måtte jeg gruble litt på. Ja. Men det var kult. Så begynte jeg på et nytt spill. Ja, hva? Spill som jeg har hatt liggende i hylla 2 år. Oi, nå er jeg spent, da. Ja, men masse spill som jeg har liggende i 2 år da. Ja, det er et sånt spill som jeg liksom ønsker meg til jul en eller annen gang. Bare fordi at vi spiller en eller annen gang. Ja, nå er det den gangen her. Det kommer til 2016. Det er 4 bokstaver. Oi, det er det? På en måte en, ikke en remake, men liksom en sånn Ico? Nei, det er en nytt spill i en spillserie som liksom er... Det er det eneste spillet Joe Rogan virkelig har spilt masse av. Ikke akkurat dette, men det er liksom det er basert på. Det er kanskje... UFC? Nei. Det er kanskje de OG action-spill. Jeg bare gjetter, jeg tror det. Det er Bethesda. Tror jeg da. Kanskje ikke? Jo, er det ikke Bethesda? Det er Doom! Jeg sa ikke 3 bokstaver. Jeg sa 4 bokstaver. Og jeg er 4, jeg sa 3. Ah, ja. Okay. Det var jeg nesten høre, spole tilbake å høre. Og jeg er Doom, ja, da er det nok... Er det Bethesda? Er det Bethesda? Bethesda, jeg tror det er Bethesda. Er det du som lagde det OG også? Doom 1 og Doom 2 og sånn? Det kan vel ikke være mest Bethesda. For jeg husker når dette ble releaset på E3, og folk bare mind-fucking-blown, liksom. Jeg skjønner det, for de som gamet originale Doom-spillet, så må jo dette være fucking insane heftig. ID Software. Oh, ja. Sure. Men det er publisher av Bethesda fra 2010 og utover til nå. Ok. Så er det Bethesda. Jeg sleit litt i starten, fordi at det er jo... Jeg kan huske fra traller da. Jeg leste en morsom greie på Reddit for noen år siden, og så var det at i Dark Souls så går du inn i et rom og er livredd for monsterne. I Doom så går du inn i et rom og monsterne er redde for deg. Ja. Ja, det er basically det som skjer, for dreper du nok monster i et rom, så begynner de å løpe fra deg. Nice. Og du er på Mars, og det har vært mye forskning på Mars og sånn, og så har liksom hele basen og alt bare blitt lagt, fordi at det er noen som har åpnet en portal til helvete, og da kommer dæmoner som de skal drepe. Og det er FPS, hardcore action, og så er det sånn rombasert, selv om det ikke er rom, alltid, du er ute på planeten innimellom, det er liksom sånn stage, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Du liksom dreper alle monsterene, så spanner du på den stationen, så kan du liksom utforske dem, og så kan du gå videre. Sånn som original Doom var lagt opp, rom for rom. Storyen er sånn, I don't know, sure, whatever. Gameplay er fucking heftig. Det er så tullete, det er så useriøst. Og du plukker, brått så fikk jeg en motorsag, og så kan jeg bare begynne å kappe disse monsterene i to. Vet ikke, det er ikke så gøy, egentlig. Bare fucking mindless action. Ja, det er bare... Ja. Så jeg har egentlig ikke så mye å action. Si om det. Ja, jeg har det i bunken med spill for Henrik. Ja. Så jeg har ikke spilt det så alt for mye, fordi at på fredag, selvfølgelig samme dag som The Punisher, så... kom episode 2 av første delsend til Assassin's Creed Odyssey, Legacy of the First Blade, Shadow Heritage heter episoden. Så jeg spilte det litt i går og resten i dag. Disse episoderne er veldig, veldig korte. Ja. Så det er ikke så mye shit. Denne episoden fikk jeg allerede med meg på Twitter ganske fort etter det kom, for hvis du bare kun kjører story, så tror jeg du kjører gjennom på et par timer.
Og folk flippa the fuck out. Folk klikka i vinkel. Og Ubisoft, jeg tror det gikk 24 timer før det gikk ut med en offisiell beklagelse. Fordi de flotte social justice warriorene i USA. Nå har Ubisoft kommet med et spill hvor du kan velge kjønn, og du kan innlede, eller du kan ha sex med både menn og kvinner, ikke sant? Du kan velge hva du vil. Ja. Mens i slutten av denne episoden så havner du i et heterofilt forhold, og du får barn. Avhengig av, eller uavhengig av hvem du spiller da, ikke sant? Om du spiller Cassandra, ja, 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 så blir du gravid, spiller du da Alexa, sånn som jeg gjør, så knocker du opp av en dame. Mm. Og det er liksom for å videreføre Bloodline, som er jo hele poenget med Assassin's Creed, er å videreføre blodlinja di, ikke sant? Ja. Det er det Assassin's Creed er. Ja. Men fordi USA er som det er, så har folk klikket i vinkel fordi at de ikke fikk lov, eller fordi de faktisk måtte innlede forhold, heterofilt forhold, og fikk barn. De klagde til og med på navnet på trofien til DLC-en på slutten, som heter Growing Up, fordi at du får et barn, og det heter Growing Up, så de skal da endre navnet fra Growing Up, for det viser også at barnet vil beholde det kjønnet det ble født med, eller et eller annet sånn. Jeg bare, jeg prøvde å lese artikkelen, og jeg klarte ikke å komme igjennom en gang. Hva faen? Ja, det var helt sykt, altså. Jeg visste ikke at det var så, jeg visste ikke at det var så i gamingverden at det liksom var så viktig. Jeg glemmer at Løre, jeg håper Research Teeth podcasten snakker om dette. Litt på hva de syns, for de er veldig sånn, eller hele underholdningsverdenen i USA er jo veldig sånn farløfte, litt sånn social justice-aktig. Ja, skal alt bli riktig, men det, men dette var helt ekstremt, altså. Jeg syns, jeg tenkte liksom, I didn't give a shit, og så, jeg forstår veldig den her med å videreføre blodlinjen. Det er jo alt, det er, fra første Assassin's Creed så blir Desmond kidnappet fordi at han er i slekt. Ja, det er sånn, med alt, hele greia er jo okay, bygd opp på arv. Hvis vi da, hvis Ubisoft gjør dem da, delsen her, gjør dem at det kan være, men det er sånn, tenker du ikke sånn at da fungerer det ikke? Ja, det går jo ikke. Tenker du ikke? Og dette er jo til og med den tidligste historien vi har spilt. Ja. Så det jeg kan ikke begripe det. Og de har til og med lovet at ved neste DLC så skal de ikke tvinge deg inn i noen forhold. Og det var sånn, ok, I don't understand. Jeg sliter veldig med å forstå hvorfor folk har reagert så mye når det gjelder spesielt dette spillet med den storyen og hele opplegget med hele universet her. Nei, de har ikke fått med seg noe av det spillet sikkert da. De har kun spilt det her. Jeg tror ikke det er viktig. Jeg tror alt handler om å finne noe og bli, og ikke klage på en gang, men å bli sint på, og kunne prøve å liksom, nå har vi deg Ubisoft, nå tar vi deg. Got you. Så blir det på en måte, skal bli offentlig på andres vegne nå, da. Det er ikke det. Ja. Ja, det er så. Nei. God damn. Ja, så det er det, jeg har spilt. Shit, det er en skikkelig rant. Men det irriterte meg skikkelig. En annen nyhet. Jeg bare glei over smule nyhetene, merket det. It's called a segue. A segue. S-E-G-U-E. Jeg trodde alt var Segway, men ja, whatever. Segway. Har du fått med deg at The Real Life Pinkerton Security Company har saksøkt Take-Two? What? For at de har brukt noen, The Real Life, eller brukt Pinkerton i spillet. Huh. Så dette er The OG Security Company Pinkerton har da saksøkt Take-Two. Damn. Det er noe sånn som type sånn, det er, god damn Pinkertons. Ja. Det er det at Red Dead er kanskje det spillet, jeg lurer på om det kommer til å tjene mer enn en GTA om 5 år eller ikke. Jeg tviler egentlig. Er det noe? Det er ikke like lett tilgjengelig sånn. Nei, jeg tror ikke det. Ikke for den unge garden.
Nei. Men i hvert fall så vil jo Real Life Pinkerton garantert bare give us money. Nei. Give us fucking money. Det er hele greia. For de snakker vel noe sånt som, jeg vet ikke, defamation eller et eller annet sånt, er ikke det til, defamation lås ut. Som underminer ja. Credit of ja, for den setter jo Pinkertons på dritt dårlig lys, er det det som er greia? Ja, noe sånt, er det noe. Eller bare brukt fordi de har brukt navn eller, ja. Pengegrab er det jeg leser. Men det er liksom, ja, dette er på ganske høyt nivå. Man kan gå til Rockstar liksom, single ut. Det er liksom en sånn official 67-siders complaint. Det er så masse sånn hardcore shit legal. De har jobbet med det. De sendte en sånn season assist, som det heter, i rett etter spillet kommer ut, som er sånn, fjern det nå, og så glemmer vi det, eller så går vi videre med saken. Og Take-Two bare kom tilbake. Så Take-Two har jo sagt dem tilbake. Som, det er sånn det funker, tilvis. Ja, selvfølgelig. Det er som mest penger. Upp. Vinner jo. Jeg synes det fortsatt er så kult hvordan Take-Two, som var i kjempegjeld, brukte sine siste kreditverdier til å kjøpe Rockstar, og så Rockstar bare release ett spill og slette gjelda til Take-Two. Boom. Er Rockstar det mest hva heter det? Pro sånn type tjent mest penger? Sånn liksom i forhold til kanskje setter mye stats på, eller mye ja, sikkert. Sikkert, ja, ja, det stemmer helt ærlig. Jeg sier sånn høyest rate, mest mottagelige, eller best mottatte spill, har de har de releaset som ikke har vært har de releaset noe som liksom ikke har vært bra? Alle Rockstar-spill ever liksom, tenker du på? Ja, de har jo sånn Texas Hold'em back in the day, sånn eget pokerspill. Vet ikke om det er vært bra. Nei, hvis jeg kommer en gang. Jeg tror de har det. Liksom eller, alle GTA-spillene allerede fra, var vel toeren som kanskje først var veldig huge. Jeg kan huske jeg spilte toeren sammen med fetterne mine i et juleselskap for mange, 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 mange år siden. Ikke så alle spillene også. Føler liksom Rockstar er fucking releaser good shit. Monster Truck Madness 64. Huh. Det er altså 1999, altså. Earthworm Jim. Hadde de det? Var det som var Earthworm? Ja. Earthworm? Er ikke det en sånn der han ja, han der, ja. Det er ingen. What? Har du hørt det? Har du ikke? Oh, oh my god. Det at det er et Earthworm Jim Madness 2 til Game Boy Color? Men det er ikke dem som har... Hæ. Hæ, kult. Ja, herregud, han spilte om et tre timer. Austin Powers, det var Game Boy Color-spill. Austin Powers. Jesus. Ja, jeg gjenner til, bare som veldig kjapt. Husker du, i Watch Dogs 2 så brøt vi oss inn hos Ubisoft, meta som faen, og så hacka vi en PC, og så ja, så vi en trailer til et spill. Ja. Det spillet var jo et real spill de jobbet med, og det var sånn de releaset nyheter om det, eller teasa det. Ja. Var som en easter egg i Watch Dogs 2. Det spillet er nok helt klart. Det er det. Wow. Det heter Pioneer. Pioneer. Og det er former creative director Alex Hutchinson som har tweetet og skriver RIP Pioneer. Ja. Så det ble ikke noe gitt. Det så ganske interessant ut. Så weird space-aktig. Ja. Skjedde noe annet spennende? Bare finne med sin Rockstar-lista, og så nederst er to be announced enda, Agent. Det har blitt cancelled, eller? Agent? Har du ikke hørt om det? Nei. Det skulle releases på PS3. Wow. Announced i 2007. Ja, jeg kjenner logoen. Ja, ja. Skulle release, eller announced i 2007, og skulle liksom, og 2009. Det er ikke det som ble LA Noir, eller noe sånt, da? Nei, da. Det, nei. Det var liksom... Det er jo... Er det et eldre versjon av Agent da? For det er jo bilder her. Rockstar ja, det and Sony's Agent as new screenshots leaks. Ja. Dette ser jo kjempeinteressant ut da. Mm. Lag en moderne versjon av dette. Gjør det på nytt.
Ja, det er det da. Dette bruker jo sikkert... Har Rockstar 2... For det er Rockstar North som har laget Red Dead, right? De i Irland. Jeg tror det. Som har laget i hvert fall storyen. Jeg lurer på det. Kanskje, kanskje jeg snakker ut av Rava mye. Det er så mange av Rockstar-folkene. Det står på Rockstar Studios, men det ser jo ikke ut. Nei, jeg vet ikke. Kanskje. Kanskje ikke. Men jeg liksom trodde, eller har det for meg, at de har to hovedstudier. Det var mange. Ja, men sånn hoved... Ja, North er Edinburgh. Det er Get Out. Edinburgh. Edinburgh. Bra. Men Rockstar Studios. Bra. What? Her står de på en scene. Sony står på en scene, og så står det Agent bak. Mhm. Bedre det. Var det et Rockstar PlayStation eksklusiv? Ja, til PS3. Det skal liksom være med på PS3 eksklusiv line-upen. What happened? Nei, det vet vi ikke. Ja, Rockstar er jo de beste på kommunikasjon. Åpenhet og kommunikasjon. Der. Den julegaven din, by the way, kan du ta opp det ja, pluss her. Det var jo noe fra Rockstar. Ja. En tørste. En tørste, ja. Som ble sendt i den 19. november eller noe sånt i fjor. Og så på bittelig julaften så fikk jeg melde om at... eller nei, da fikk jeg bare penger tilbake. Og så måtte jeg finne ut hva faen har skjedd. Og så når liksom alt ordnet seg, så skulle jeg inn og så... For det liksom regnet med at kanskje de bare ventet på svar på om de hadde sendt ny, eller om de skulle sende ny, eller prøve å gjøre opp for seg, ikke sant? Det er jo veldig vanlig. Mm. Neida. Og så hver gang jeg sendte liksom svar på den supportmelden, så fikk jeg svar av en ny person som går gjennom de samme tingene om igjen, om igjen, om igjen. Så skulle jeg inn og så bestille... på nytt, ja. Ja. De har doblet frakta. For å si det sånn, om du kjøper en sånn liten pin som koster 6 kroner, ja. Så må du fortsatt betale, hva er det, 250 kroner frakt, eller noe her? Eller det er kanskje mer. Å, faen. Da skal jeg gå og sjekke. Du kan sjekke selv. Rockstarwarehouse.com. Og så trykker du på... Red on Black Rockstar Games logo keychain koster 40 kroner. Ja. Så jeg trykker på den. Antibasket. Shipping to Norway. 200 kroner koster det å shippe den lille keychainen. Ja. Så da fristet det ikke lenger. Så nå må jeg finne på noe annet. Da må jeg betale 12 og finn drit. Lignende på ett, sier han da, sikkert noe der. Ja, klarer å finne. Og så er det en YouTuber jeg så på før spillet kom ut, som har sine egne Red Dead themed t-shirts. Kanskje får han den der. Ja. Men jeg er spent jeg på om jeg i år klarer også å ha julegave til deg på julaften. For begge årene jeg har prøvd, altså nå de siste årene, så har jeg bestilt i eller midten av november omtrent. Ja, det må starte i sommeren. Jeg tror jeg skal kjøpe nå, ja. Bare get it out of the way. God damn, ass. Ja. Skjedde noe annet? Spennende. Jeg har lest ferdig, eller hørt ferdig, bok 2. I denne bokserien jeg hører på. En gutt som blir sendt på... Ja, sånn boarding school og... Sånt. Mm. Ja. Så det har jeg hørt for det. Fikk du høre litt om husnissen her? Litt mer sånn du ikke visste? Nei. Jeg lurer på denne bok... Fyre, kanskje... For eneste er jo Dobby, liksom. Det er jo ikke noe annet enn han. Ok, nei, jeg lurer på deg. Jeg kan sikkert bok 4, for den er så fucking huge. Det er mulig, det. Jeg liker det. Ja, ja. Nei, jeg... Gublet og feir. Ja. Ja, bra den, Toren. Nice. Gud, så nå har jeg allerede startet på 3. Hæ? Nei, Toren er god. Toren er god.
Ja. Har du, fikk du, ja, du kjøpte aldri, gjorde du ikke det? Hadde du ikke noen credits til hele, jo, jeg hadde, hele rekka? Jeg har alt det nå. Nice. Se på tjern. Det blir sikkert spennende. Jeg har lyst til å... Det er sjelden jeg velger å promotere... Tipset om Joe Rogan-podcast, men Joe Rogan hadde Mike Tyson hos seg på okay. torsdag forrige uke. Ting. Var det en og en halv time. My God! Det var interessant det. For dette er en fyr som var en jævla villmann og ble verdens beste heavyweight-bokser som 20-åring. Ja. Ble verdens mest kjente mann, er det mange som spekulerer på. Blir søkkrik, begynner å kjøpe tigre, snorte coke. Eller han har, by the way, tatt drugs til med liksom harde drugs fra han var 10-11. Ja. Men også Tom Segura er med i første kvarteret, fordi at det, jeg tror det er Tom Segura som har vært med å hykke opp dette, for i første Netflix-spesjon til Tom Segura, så har han en, han avslutter med en Mike Tyson-historie på et fly, altså utvikler det seg derfra, som holdt på å dø av latter, som han også tar opp litt her da, og nei, det var veldig, veldig bra og veldig interessant, og jeg er overrasket over hvor dyp Mike Tyson er nå, fordi at han har jo slitet så mye etter boksekarriere. Mest ja. Med det også, for det mindset han hadde, han sa det at jeg var så fucking maniac. Han ble jo lagt inn på psykiatrisk avdeling mange ganger, for at han sleit sånn med å komme seg ned fra dette der, alltid være den mest aggressive mannen på jordkloden. For ikke bare var han en verdens beste bokser, han var en jævla showman, sånn som Conor McGregor, ikke sant? Folk ville se en. Folk ville ja, ja. Bruke penger. Og nå har han startet et jævla weed-selskap da. Men ja, trevlig. Men det var kjempeinteressant. Kjempekult. Og så sliter jeg litt på å høre hva han sier innimellom, fordi at den løper sånn. Men det var bra. Veldig, veldig bra. Og så jeg United-kamp med Marius på lørdag. Ja. Spiste pulled pork. United vant igjen. 2-1 mot Brighton. Nice. Har du klart det i fredag, eller? Her er det stor kamp. FA Cup United Arsenal. Nice. Jeg så en statistikk på Reddit i sted. Så du Arsenal-kampen gjerne, ja? Nei, det var 2-0 til Arsenal, ja. Det så jeg ikke. Det var et fett mål! Ja, jeg har ikke sett det i det. Og så det var han... jeg så i intervjuet etterpå, det var en sånn Arsenal-spiller, sånn høy, tynn... ikke så tynn, men relativt tynn, som jeg bare, holy shit, du så gammel, så bare, når faen så jeg deg sist? Jeg husker ikke hva han het, men... er det en målskåler, eller bare intervjuet, men... Jeg husker ikke hva han var målskåler. Marius mente at han var mye skadet, tilvis. Ofte var mye ofte ute. Men, så Marius viste meg... Korsjelny. Hva sa du? Korsjelny. Hva er det nå som begynner å bli... Skal jeg prøve å stave det? Jeg prøvde å sånne. Litt fra det. Ja, rett frem, ja. Ja, det er han, ja. Det er han. Ja. Fordi at, skal jeg se bilde nummer to, det er fra Wikipedia, som kommer opp på Google Images. Det var liksom, det er sånn jeg husker han. Men i det intervjuet så så han 20 år eldre ut. Ja. Han så, så han hadde så mye rynker i tryden, og liksom, han så skikkelig sliten ut. Han er kun 33. Jep, han så ut som han var 40 i det intervjuet, det var så weird. Etterkamp da, i slitten da. Jep, men han så bare skikkelig utmattet ut og underernært nesten. Han var liksom, ah, weird. Men det blir spennende kamp. Det føler jeg blir første ordentlig spennende kampen for Solskjær. Yes, nå skal vi se hva han duger til da. Åh, han har klart seg bra, ass. Det er bare, det er så rart å se liksom alle smiler. Det er så mye smil. Har du noen gang sett Mourinho spille? Nope. Ja, okay. Men den statistikken jeg så i sted på Reddit var oversikt av alle Premier League-lag og når sist de hadde en hat-trick. Mm. Fordi den siste hat-tricken var nå... Hat-trick, ja. Ja,
innenfor laget. Altså, siste hat-trick nå var Wolverhampton, hadde en hat-trick nå på lørdagen. Og forrige dagen var det i desember Liverpool, og september Chelsea, så august City, og så Arsenal i februar i fjor, 2018. Langt ned på lista er United, 2013. Wow! Van Persie. Nice! Van Persie. Det er for... Fuck, den kampen så jeg sammen med Marius. Det er forrige gang United hadde en hat-trick. Nice. Holy shit. Og det som et eldre enn det da, er det som 2012, og så er det Watford da, 1986. Wow! Og så Brighton, 1980. Det er liksom de fire lagene under United her da. Jesus. Jeg føler ofte at det blir flere hat-tricker i, på landslagskamper. Det er bare noe jeg har for meg. Jeg vet. Fordi at det ofte så er det, blir det ofte sentrert ofte rundt visse personer, og skapes liksom spillet rundt dem, og så er det alltid de som ender opp i sjanser. Ja. Mens på disse Premier League-lagene, så fy faen av høyt nivå det er, altså. Wayne Rooney har hatt trick på Everton da, i 2017. Det er nice. Herregud. Altså, hver gang jeg ser en fotballkamp, så får jeg høre en eller annen ny statistikk. Mm. I Brighton-kampen så var det, jeg tror han sa det at Brighton er de som skaper flest dødballer i Premier League, og det er spesielt en motherfucker. Selvfølgelig er det. Som er, han ser liksom, han ser typisk sånn britiske rasser ut. Han er den personen i Premier League som skaper flest dødballer. Ja, eller lager flest frispark. Ja, ja. Så kul statistikk, ass. Så hver gang jeg ser fotballkamp, så er det alltid minst en sånn statistikk som jeg aldri har hørt om før. Ja, ja, ja. Så bare, wow! Det er fortsatt. Shit, nå har vi holdt på i nesten 3,5 timer, Torge. Ja, nå er det kveld. Yep. Neste gang... It's a thing! Da er det Avengers. Jeg har gledet meg så jævlig lenge. Helt siden vi så forrige gang, og jeg sa det at det... Eller kom med forslaget, kan vi se gjennom alle Marvel-filmer på nytt? Mm. Og så bare... Så skal jeg se en fin svår på nytt. Jeg gleder meg. Skikkelig. Det blir good. Det blir veldig good. Jeg tror jeg kommer til å høre mer... Legge mer merke til voice acting enn det jeg gjorde på kino. For da har jeg sett Josh Brolin mer etterpå. Ja. Så jeg tror det kan... Ja, for du har ikke kjent han så mye, eller sånn? Å, oh, jo. Ja, men jo, du så... Jo, fullt okay. Klar over det. Herregud. Men, ja, men du... jeg tenkte bare ikke... Det er ikke noe jeg tenkte over i det hele tatt når jeg så filmen, for jeg så bare Thanos. Jeg var jo så nice. Fucking intrigued. Nice. Mens okay. Nå så tenker jeg liksom ikke... Nei. Nå ser du... Følger meg så hardt nok at jeg bare liksom prøver å observere litt sånne nye ting. Ja. Men jeg gleder meg til... Jeg husker ikke følelsen... Jeg bare husker det var så håpløst. Så jeg bare gleder meg til å kjenne på den... Mm. Eller kjenne på den... Eller på... Nei, jeg gleder meg skikkelig. Ja, ja. Nei, fuck yeah. Fuck you. Fuck you. You. Og så et valgfritt spill. Shit. Hva har du tenkt å spille da? Det er jeg spent på. Oi. Hva er det de spilte for 2 uker siden? Onrush, er det forrige? Ja, Brotts. Ja, det er utbrent, eller? Jeg tenkte jeg spille litt mer Yakuza, ja, men... Nei, det kommer ikke jeg til å gjøre. Skal vi se her... Oh, shit. Fuck, dette blir vanskelig. Jeg har visse spill liggende. Jeg tror jeg har The Swapper liggende, Broforce liggende... Roundabout. Jeg tror faktisk jeg har slettet Grim Fandango, men den lå der lenge. Bra lista min, det er mye Red Dead. Roundabout som... kan jeg kanskje... Amnesia. Henrik sa jeg burde bare ta så... Kjøre den, bare fordi det er så annerledes. Another World, det likte du godt. Hva var det drittet der inne? Det var 2D... Sånn... Ja, fuck det. Da går jeg heller tilbake og spiller Lords of the Fallen. Nei, jeg vet ikke... This war of mine. Vi får se. Ja, nei. Det blir spennende. Destiny 2 er jo en leksespill. Jeg tror jeg også slettet den, fordi at det... Det er så svært. Det er så svært, ja. Ja. Det er derfor jeg også egentlig spilte storyen til Titanfall 2, bare så jeg kunne slette det. Ja. Det er Red Dead som er største på PS4-en da, over 100... Det er vel Brott største spillet ever. Ja, Brott. Eller, ja, jeg kan noe. Nei, ikke noe.
Nei, men jeg tenkte på, når jeg hadde Elder Scrolls Online installert, så var det 100 gig det også. Og det har sikkert kommet flere patcher til det i siste. Ja, men det er altså Ok. GTA fra launch til nå har også økt med sånn 40 Ja. gig eller noe. Så Nei. nå har vi seriøst spilt den i 3,5 timer. Vi har ikke snakket om en dritt. Det skjedde Jeg husker jo, vi har snakket om det før, at det skjedde noe i fjor når vi begynte å Vi så så mange serier sammen. I løpet av én uke så så vi sånn 4 serier sammen. Og flere av dem var 40 minutter til 50 minutter. Så da skjønner jeg liksom, da havna vi, da havna, hadde vi, Ja. satte vi noen ny standard på som regel 3 timer. Ja, nå er det 3,5 plutselig. Greia etter det er jo at det holdt seg på 3 timer selv om vi ikke ser noe felles. Jeg tror det rett og slett er fordi vi diskuterer mer, kanskje. Vi har ikke diskutert så mye i denne episoden, da. Ja. Ja, jeg hadde litt Uncharted, da. Ja, det var ikke sånn. Ja. Jeg tror vi aldri har klart det. Vi kan jo egentlig ikke diskutere den, for at Jeg har ikke spilt du har det. ikke spilt Snart jeg skal runde Spiderman. Og Spider-Man, og så så kanskje ta et Uncharted-spill. Jeg husker ikke alt det du har fått av Henrik, men det er sikkert noe spennende der òg. Ja, så er det Spyro. Det er jo 3 spill der, så jeg kan få til å balansere Åh, jeg ett har her så og lang der. liste nå. Og så kjøpte jeg så mye spill hans, men nå skal jeg slutte å kjøpe nye spill. Nå skal jeg ta og spille gjennom backloggen min før jeg kjøper nye. Og så bare drite i om de kom på tilbud og sånn. Vet ikke hvor mange ganger jeg har sagt det, og så kommer neste tilbud, og så bare kjøper jeg Kjøp, spill kjøp, kjøp. for 1500 kroner. Ja, så... Nei, ja. En evig loop. The first circle of hell. Ja. Nei, jeg må gå og pisse. Nei, nå må jeg gå og legge meg. Takk for oss. Eller, hva er det mer du skal si? Hæ? Nei, det er ikke riktig engang. Nei, var det mer du skulle si, eller var det Nei, nei, over? men du Jeg er starta jo ferdig. feil. Ja, men det var fordi jeg mente å si en idé. Jeg sa det forrige gang, da kan du si det igjen. Ok, ja. Takk for meg. Takk for nå, og takk for alt. Goodbye! Ha det bra.